Da var vi tilbake. Det godt at vi har en mulighet til, for den trengte vi. Nok en dag på Tarva. Nok en dag på Tarva. Og vi jo da allerede godt i gang med gjennomføringa av launch-prosedyrene, eller pre-launch-prosedyrene. Raketten på padden, det så dere i videoklippet her i stad, og drivstoff delvis ombord. Vi har fylt fuel allerede. Helt på å skal fylle litt nitrogen etter hvert. Ja, ny dag, nye muligheter. Litt dårligere vær i dag. Ja. Vi kan jo si at det lite vind. Det litt regn, og ikke minst et ganske lavt skydekke. Foreløpig planen å jobbe mot oppskytningsvinduet som startet 13:45. Så recovery-båten ute og klarerer området. Forsvaret har tatt runden sin, og øya clearet. Og nå vi i gang med prosedyrene for å få raketten klar, og da skal vi se når vi nærmer oss om været går våres vei eller ikke. Yes, indeed. It's a new day. Vi nå på 30 bar i separation og rundt 10 bar i installation. New day, new opportunity to launch here at Tarva. It's the project Fossekall, launching to approximately 3 kilometers today, if weather allows. Og 30 bar i flotation. We are well underway with our pre-launch procedures. Fuel has been filled, 8 liters of ethanol. We are currently filling the nitrogen gas, which is used for the recovery system. And we had a failure to launch yesterday due to some errors that we have figured. Some of the errors we know quite well what went wrong and have mitigated that. But we'll see if the off-the-shelf bought e-matches that failed us yesterday will collaborate today. And vi kan jo bare ta en liten intro på dem som sitter her nå i dag. Da. Det jo Joachim Jerg Schmidt, tidligere leder av Propulse. Han sitter da til venstre i deres bilde. Han har jobbet på fallskjermsystemer i Propulse og driver for tiden med å jobbe på en doktorgrad innenfor avansert polymerprinting på NTNU. Og i Meta så har vi Daniel Borge Kristiansen. Det riktig navn, vet du, Simen. Det bra. Kristiansen. Vi snakket om det i fjor, Kristiansen og Kristensen, og det så mange variasjoner som så lik. Men det altså Kristiansen som du var tildelt av etternavn. Og du en fysiker, en matematiker, med innslag av ingeniørteft. Så du har også jobbet i lag med Joachim på recovery-system tidligere, og også da matesystemet på raketten Heimdall, som fløy i fjor. Og til slutt så har vi med på høyre side i bildet, jeg heter for Simen Plotter Flo, og har vært med i Propulse i en god del år, ferdig på studiene nå, så det mer ferieaktivitet enn vervaktivitet for min del. Og ja, vi skal nå sette her i lag, vi treene holder dere i selskap, eller ved selskap, innen denne raketten skal fly til 3 kilometer om rundt litt under en time fra nå. Det altså da klokka 13:45 vi sikter mot å få den her skutt opp, fordi det da launchvinduet vårt åpner. Launchvinduet jo åpent en liten stund, men vi vil jo helst prøve å skjøte opp fra første stund. Det jo allerede brensel ombord i raketten. Vi holder på å fylle nitrogengass til fallskjermsystemet, og da gjenstår det kun lystgass som oksidasjonsmiddelet, og nitrogen til motorsystemet da. So there's a question about how low the clouds are now, and if we could launch in the current conditions, and we have clouds at about 2,000 feet, which is too low for a launch with the current conditions. The apogee of the rocket will be approximately 10,000 feet. So we need some more clearance in the weather in order to have visual contact with the rocket through the most critical part of the flight profile of the rocket.
Yes, and as we experienced yesterday, this weather can change fast. So, given that it's approximately 45 minutes until the window opens, there's a high chance that the sun might peek through by that time. We're not strictly requiring it to be completely sunny. We simply need some reduced cloud coverage up to our apogee around 10,000 feet. Så Gaute, Greif Flegstad bak spakene. Har vi litt forskjellige ting å ta en titt på i dag da? De har jo sett launchen allerede. Daniel har en radio i handa. Hva det den Ja, det jo, sitter jo her og prøver å få inn litt lyd fra sambandet, som nå går det stort sett i kommunikasjon mellom Mission Control, som sitter der, for dere som ser på, og padden som der nede, altså de som opererer med fylling av raketten, og de som sitter og styrer og planlegger hele showet da. Så vi prøver å lytte inn litt på hva slags meldinger de kommer med, og prate litt rundt det når det trengs. Så slett. Det noe action på pad, Gaute? Så vi kan jo se, hvis vi får bytta bildet her snart, så ser vi at de holder på, og over sambandet også så blir det stort sett meldt om status på fyllinga da. Der prater de om hvilket trykk vi har i fylleflaske, og hvilket trykk vi har i trykktankene ombord i raketten. So you see the launch rail pictured here. It's a 13-meter tall launch rail, which is used to hold the vehicle during propellant filling and also enable stable flight, because we do not have any actuated fins or thrust vector control of this rocket, so we are requiring a certain speed before it can fly stable by itself without being aided by the rail. The off-rail target is 30 meters per second and a stability margin not too far from 2 in rocketry terms. So let's see if we are able to fulfill that. So de som nede på padden, eller de som en del av operasjonen her i dag, det jo en ganske stor gjeng. Vi har jo et bilde av Team 2026, Fossekall, som vi kan dra opp på skjermen. Så han som sitter i toppen av kransekaka, det jo godeste Stian Alseth. Han Operation Supervisor. Han da det vi kaller på ikke morsmålet chairman, eller leder da på morsmålet, for Propulse NTNU i år for prosjekt Fossekall. Han, et trent øye skal klare å se han på det bildet her. Men han har vært med siden 2021, faktisk. Trykket i recovery-tankene det 184 bar over. 100, ja. Hva hørte vi? Vi har 184 bar i recovery-modulen nå, som nærmer seg det trykket vi har som target. Jeg tror, vet ikke, Simen, har du... Jeg har target-trykket, det 220... Nei, skal vi se. Vi sjekker target-trykket. De har 120 som targeten, eller det no-go-terskelen, 120 bar. Vi vil gjerne opp på 180 bar på recovery-systemet. Og vi var nå på 183, så da begynner å nærme seg, ja. De snakket om mulighetene for å ta litt ekstra, men det har de altså ikke gjort. I det vi sier det, da recovery ferdig, og det nok også etter fylleprosedyren har stått på måltrykk en litt lengre periode for å stabilisere trykksystemet, så vi faktisk får det trykket vi ønsker når fyllesystemet også satt fra, og raketten har fått stå der litt. Ja. Det var jo noen problemer med det recovery-systemet i går, og nevneverdig akkurat med de ventilene vi har brukt nå for å få fylt opp systemet. Hva var det som gikk galt der, Daniel? Nei, vi kan jo prøve å prate litt om det hva vi så, og så får vi kanskje senere høre noen som har litt mer hands-on på hva som har skjedd, men hva vi fikk med oss herfra i går var det at de klarte altså ikke å åpne disse fylleventilene igjen. Tilsynelatende fikk vi radiokontakt og sendt signalene, og fikk svar tilbake at nå ventilen åpen, alt bra, tommel opp fra flight-computeren, som det så fint heter. Men
Vi kunne jo lese på trykkmålingen at vi slapp ikke ut noe luft. Det stemmer det. Så vi skulle få ut trykket fordi vi hadde en feil på tenningssystemet, som gjorde at vi måtte sikre raketten igjen og dermed få ut alt som gjør det risikofylt å være rundt raketten. Over. Og Litt svarer trykket i lysgassflaske 45 år. så nå begynner de å sjekke systemene for fylling av lytende lystgass, som oksidanten vi skal bruke på dagens rakettoppskyting. Jeg gir radioen til Henrik nå, slik at dere kan begynne med en tofylling etter dere har trekt unna taten over. Jeg tror vi kan skru ned den radioen etter Du hører den godt høy nok. inn i mikrofonen i hvert fall. Jeg kan jo nevne litt om dem vi hører over radioen da. Det jo Mission Control ved Herad Maleklo. Han teknisk leder av prosjekt Fossekall. Og i dag og i går, og forhåpentligvis ikke i morgen, så han launch supervisor. Og det han da som kommuniserer med padlead William Dugan ned ved raketten. William jo da en rakettmotorinteressert kar. Han leder for motorsystemet på prosjekt Fossekall, var også det på prosjekt Bifrost i 2023. Så dette her kjent stoff for William Dugan. Kanskje nevne at han var det på prosjekt Valemon i 2024 også. Det stemmer det. Ja, så han en dreven fyr for det som skal skje i dag. Og det vi kan si jo at de har jo nå fylt brensel. De har fylt nitrogen i recovery, og nå begynner de med remote filling etter hvert, med lystgass og nitrogen til motorsystemet. Så det som skal skje videre nå da, siden vi allerede har sett i bildet at de har trukket vekk fra raketten, det betyr at de har satt sammen det som heter filling station, som da en del målinger og ventiler som sitter da og kan aktiveres fra avstand, som Mission Control da vil sitte og styre. Og da vil de starte med å fylle nitrogenet inn i rakettsystemet, for det reagerer ikke, men det vil være på et veldig høyt trykk. Og så går de videre til å fylle lystgassen. Ja. Og her så ser vi også en close-up av de overgangene vi skal fylle gjennom. Kan ikke du si litt mer om det, Joachim? Jo, så her ser vi en av de nye featuresene, eller nye komponentene på årets rakett, som vår remote quick disconnects. Så disse ventilene satt på armer, og sørger for at vi både kan fylle de farlige aspektene av raketten, altså trykk og oksidant, uten å være i nærheten av raketten. Og den kan også koble fra disse fylleventilene fra raketten automatisk. Så på raketten, når den står på rail nå, der det koblet en arm på de tilkoblingene vi ser her, som da, når vi slipper ventilene fra raketten, da det et trykksystem som skyter ventilen ut, og en fjær som trekker armene med tilkoblingen bak. Propulse NTNU over. Fikk dere siste melding der? Nei, da får jeg gjenta det for alle som ikke fikk med seg det, at de har nå kommet seg på trygg avstand fra raketten, og melder at det klart for N2-fyll, da, som det heter. Altså fylling av nitrogen til motorsystemet. Yes. Og det som Daniel sier, et trykksystem med veldig høyt trykk. Vi skal vel opp på 220 bar. Og det nettopp derfor de quick disconnectene vi har på raketten designet på årets rakett. Rett og slett så vi kan være langt under raketten når farlige trykk blir fylt. Og vi så i går at de her quick disconnect-koblingene våre faktisk quick disconnecta. Det var noe som, det jo et nytt system som Joachim nevner, og vi har jo aldri testet det for en launch attempt, så det er veldig betryggende å se at de disconnecta og holdt seg disconnecta. Det er jo veldig likt det man ser på rakettoppskytninger fra USA av gigantiske raketter, Saturn 5 eller Starship eller Falcon
9 også at du har sånne her quick disconnect-koblinger langs lengda på raketten som fyller drivstoff og sender over data og lader systemene, som da trekker seg unna harm's way før raketten 150 tar bar av. i N2-tanken, over. Så der fikk vi en litt status bare på trykket i N2-tanken, 150 bar, og det er vel fortsatt litt unna dit vi skal, Simen? Ja, vi skal helt opp på 220 bar, og denne nitrogentanken er jo ganske stor. Det er jo mye nitrogen som må til for å klare å trykksette drivstofftanken, og de har jo forsket seg fram til fyllemetoder av denne nitrogen for å sikre at temperaturen ikke blir for høy, og så de fyller litt og litt, sånn at du har Bar i N2-tanken, over. greie temperaturer, sånn at trykket holder seg på det trykket du stopper på. Da. For hvis du har en varm gass inni her ved 220 bar, siden du har fylt så fort, så vil jo den over tid kjøle seg ned, og vips så har du et lavere trykk i tanken etter noen minutter. Da. Og det skal vi unngå, så derfor tar de det litt stegvis. Yes, so we have 10 bar i N2-tanken, over. before the stream even started, we got the rocket on a rail and filled up the 8 liters of ethanol fuel. We are now filling the nitrogen pressurant for the propulsion system. The same has already been done for the recovery system, which comprises of 1 parachute and 3 flotation bags that will ensure that when the rocket lands in the ocean after a 3-kilometer apogee, it will stay afloat and to be recovered by our recovery boat, which is currently patrolling the waters to ensure that there are no civilian, commercial or military vessels in the touchdown zone. Yeah. So now we are have filled the recovery system with the nitrogen gas with the highest quick disconnect you see on the side of the rocket, and are now through the same system filling the N2 gas for the propulsion system. The target pressure for that system is 220 bar. Over. And what do we have now? It's only reading the pressures in the N2 tank, Okay. and it was now 215, I believe. So we are getting close to the target pressure of the propulsion tank, but we are taking it slow to ensure that the pressure stays at the target pressure even when the system cools down after the rapid increase in pressure. Yes, so yesterday you saw that the engine did not light. We tested the igniter / E-match again, which we had yesterday, and it was not able to light even. So there was an error in the electronic match, which prevented us from flying yesterday. And there was also an error in the recovery. Herlig, det svarer, der venter vi på vær og range før vi går videre. Over. Yeah, we're now currently waiting on the weather to improve and the range to be clear before we commence with the nitrous oxide filling, because that's a gas that we don't want to have in our, or a liquid that we don't want to have in our vehicle for too long, because it has a tendency to turn into gas. Yeah, and we actually, talking about the weather, we can actually see an opening out in the ocean with heading our way. So we hope that we can get that opening while we have the airspace. But now we await, as Siemens says, with a more stable system before we initiate the Oxfill. Yeah. I think we can take a quick look at the comments while we prepare some Let's do that. pictures and images of some rocket history, rocket stats, and perhaps some engine testing, so that we can give you guys a little bit of a rundown on what is on the pad today and how we have made it. Yeah, there aren't that many questions until now. Someone asked if this is the onward and upward through calendar dates rocket. And yeah, we are of course doing our best to launch at the first possible option, but this being rocket science,
there's a lot of stuff that needs to be working correctly in order to launch a rocket safely. So that is why we're currently standing by and ensuring that we can conduct a safe rocket launch. We sort of have to talk a bit about the footage on screen now, Absolutely. because there was a beautiful flow test of this year's injector. Yeah. As you can see, the injector method is like an jet impinging injector, and for the trained eye, I also believe it's triplets that are used. It's a mix, I believe, of different holes, but for this video at least it's only a test of the oxidizer line. Yeah. So can you explain a bit more about what that is and what the task is of the injector as a whole? Yeah, for sure. Here we can see, like Simon said, a test of the injector, and it sprays into what is supposed to be inside the thrust chamber, the rocket engine. And it's important to mix the liquids in a good way, as well as atomizing them, which is what it's called in the rocket science language. But you have to get really, really small droplets, because then the droplets will evaporate quickly and ignite. And here maybe we will get a shot of what an ignition looks like. Yeah, that's exactly what you want to see. So there the injector has done its job, mixed the ethanol and the nitrous oxide, and we get a nice combustion and a stable combustion. Yeah, and that burn that you saw there resulted in approximately 800 kilograms of force, which will push this 120 kilogram rocket up to 3,000 meter in 40 seconds time. Forbi om litt over 8 minutter, og så kan vi fortsette operasjoner over. En melding til, jeg skal høre mer recovery om satsen av range over. So yeah, we actually already have apogee after 26 seconds. 26. So it's a quite rapid ascent. Quick. But we only burn for 5 seconds and then Meldingen ferdig, over. I think we're good on that. Yeah, it's we're just awaiting weather and airspace before we continue our filling procedure, going to the nitrous oxide filling stage. But yeah, we only burn for 5 seconds, and then we coast for 21 seconds, which means that the rocket reaches quite a high speed at burnout, and that is why we can ascend to 3 kilometers, even though we only burn for 5. Kanskje for å dra det litt tilbake på norsk da, men da går vi videre på et nytt tema, for vi snakker om 3 kilometer her i dag. Vi snakket om 3 kilometer i går, men også for 9 måneder siden var vi her og skjøt i cirka 3 kilometer. Det stemmer. For 9,5 måneder siden var vi her igjen. Eller da var det Freider Fløan som satt i setet mitt, mens jeg satt i en bil tilsvarende den dere ser på skjermen nå, og var Operation Supervisor for oppskytninga av Heimdal. Det var en rakett som var litt over en halv meter lenger enn den dere ser i det lille vinduet nå. Og den skjøt vi opp fra Tarva til 3,318 kilometers høyde. Så litt høyere enn vi skal i dag, men fremdeles rundt det samme. Ja. Og det er jo folk som har spurt hva det som er forskjellen da på fjorårets rakett og årets rakett når begge skal til rundt 3 kilometer. Ja. Og det er jo flere ting som skiller rakettene fra hverandre. Det er ikke klart det er så lett for seerne å skille dem sånn rent estetisk og eksternt her på streamen, men den raketten dere ser på skjermen nå var jo designet for å over doble topphøyden som Heimdal nådde i fjor. Den skulle jo altså da til nærmere 7 kilometer. Her ser vi jo en sammenligning mellom Heimdal og Fossekall.
Så ikke bare skulle den nederste raketten, som Fossekall, da, høyere enn den øverste, men den jo også mindre, og veier rundt 20 kilo mindre enn fjorårets rakett, og det jo blant annet det som med å mulig at den fer høyere. Ja. Man ser jo faktisk på sammenligningsbildet at Fossekall sin tank lengre enn Heimdall sin tanke, på tross av at raketten i sin helhet kortere. Så det både plass til mer drivstoff og med en lavere totalvekt på raketten. Og den kombinasjonen jo noe man liker om man ønsker å få en rakett høyere. So we are now looking at the comparison between last year's rocket, Heimdall, which flew in October 2025, and this year's Fossekall rocket. They are similar in some ways, but Fossekall is quite refined, lighter, and capable of reaching higher apogees. We're not going to hit the 7-kilometer intended apogee today due to some regulatory considerations to reduce the possible landing zone. So we are restricting ourselves to 3 kilometers. Yes. What is the current status, Daniel? There's a lot of messaging now, but we are done with entofilling, and we are in the stage called post-entofill. So, as I've understood from the messages coming across the radio, we are waiting for a bit lighter sky, which we might get in a few minutes, and then we will proceed to the oxfill, or the filling of the nitrous oxide. And that one you should probably have heard as well, so that was my bad, but we have gotten go on the trajectory, so I think we have run a last simulation, which is looking good. Yeah, so we when we do our trajectory simulations, we of course do a lot of simulations beforehand with historical weather for Taiwan. Og konfirmert som det begynner oxfilling. And we are using our thrust curve from vertical testing to estimate how the system as a whole will perform when we launch in current weather conditions. So not only do we do, last year at least we did 1.3 million simulated flights only for the final delivery to the authorities. But then we also do continuous simulations with the actual weather on the launch pad at any given point with a weather station which provides us with exact data on the heading of the wind and the speed, which we then input to our simulations. Just a short update on the voltages on the flight computer and the engine controller unit. Nice. And that is used just because we're in standby, just to see that the rocket is okay. Yeah. And it seems to be fine. Yeah, so we have batteries for both the flight computer, which ensures that we can deploy our estimate the position of the rocket during the flight, to then deploy our chute and flotation system. And we have a different battery with battery management system for our engine control unit, which ensures that the engine starts up and purges the propulsion system from pressure when the burn has completed. So that is one sort of new challenge we are tackling today. Fra tårnet at vi kan skyte opp 1345, så vi kan gå inn I oxfill nå over. Very nice. Good news. We just got a confirmation from Erland Tower that the airspace will be ready for us at 13:45 local time, which means that we will initiate oxfill for the propulsion system now. Så som det vi har blitt så glad I å si, at på morsmålet betyr det 13:45 har vi fått go til at luftrommet klart, og vi vil nå fortsette inn I oxfill. Yes. Ja, vi har dessverre ikke fått lov til å fly drona akkurat nå. Nei. Den god.
Vi skal jo skjøte denne raketten opp. Da bruker vi jo den motoren og drivstoffene og sånt som vi har snakket om til nå i streamen, men vi skal jo også komme ned igjen. Og vi lander jo i vattnet, og det er jo ikke trivielt å få et objekt som dette her og lande i vattnet når det kommer ned fra 3000 meters høyde, men også holde seg flytende i vattnet. Vi har noen utfordringer med værstasjonen. Den har hatt noen målinger på 8,7 i kastene, men stort sett så viser han under 5 i kastene over. Ja. Frem til launch og venter til det ser greit ut i hvert fall over. Ja, så apropos baneberegninger, da har vi en begrensning på vindhastighet i kastene på 8,7 meter per sekund. Og det er den hastigheten vi har målt nå på værstasjonen vår. Så Mission Control vil fortsette å monitorere vindhastigheten for å sikre at vi ikke skyter opp i for kraftig vind, fordi det kan gjøre flere ting med ytelsen til raketten når vi er ute og fly. Hva er de tingene, Simen? Ja, så det handler jo både om turen opp og turen ned. Vi trenger jo at raketten flyr den retningen som vi peker den. Og måten vi får til det på er at vi har en motor i bunnen som dytter den fram, men også et skrog da, med tilhørende finner som passer på at raketten flyr rett som en pil. Dere kjenner jo igjen konseptet med en pil. Det er fjær i bunn og noe tungt i topp. Har du det, så flyr du som regel stabilt. Og vi trenger en viss hastighet på denne raketten for å kunne fly stabilt, gitt at vindhastighetene er under en viss terskel. Sånn at hvis det er veldig mye vind, for eksempel mer enn 8,7 meter per sekund i kastene, så kan det hende at raketten flyr inn i vind, eller blir i hvert fall påvirket av vindkastet i det den forlater oppskytningsrampa, før den har bygd opp nok hastighet til at finnene gjør jobben med å stabilisere den. Ja, og det er jo et tall vi har fortsatt å bruke fra tiden vi som organisasjon konkurrerte. Så vi har jo konkurrert i flere år, før vi nå i 2 år på rad har vært ute på Tarva for å skyte opp rakettene selv. Men vi ønsker jo fremdeles å gjennomføre det på en så sikker måte som mulig. Så alle tingene vi ikke får testet direkte, de tar vi våre forhåndsregler på og følger fremdeles reglementet til konkurranser, siden det er mange smarte mennesker som utvikler det regelverket for å holde en rakettoppskytning sikker. Ja. Det andre elementet som vi må passe på når det gjelder vind, er fallskjermsystemet, eller nedfallet av raketten fra topphøyda, for vi sender ut fallskjermer. Det gjør at raketten senker seg ned mot havoverflata mye saktere enn om den skulle ha flydd det vi kaller ballistisk. Og er det veldig mye vind, så kan jo at den raketten drifter en god del mer enn det vi ønsker innen den treffer havoverflata. Nå er denne nedfallshastigheten ganske høy i fjor sammenlignet med om vi skulle ha landet over bakkene, på grunn av at vi lander jo på noe som under visse hastigheter kan kalles for en myk overflate. Et mykt medium, så da er det litt høyere hastighet som vi tillater oss for å treffe bakkene. Det gjør rundt 30 meter per sekund, er ikke det? Det stemmer vel det. Så hvis Gaute får dratt frem litt fallskjermklipp, for eksempel da vi var på Oppdal, flystripa der, og testet fallskjermsystemet, det er jo det som er plassert ikke helt i tuppen av raketten. Der har vi jo en nyttelast utviklet av Eclipse NMBU fra Ås. Men litt under der så har vi jo fallskjermsystemene. Det er en fallskjerm, og det er flyteelement som sikrer at den henholdsvis kommer seg ned og holder seg flytende etter motoren har gjort sin jobb da. Ja. Det var jo litt utvikling med video fra vindtunnelen, men jeg har ikke funnet den fra flystripa. Det er jo kult det også. Apropos vindtunnel, da fikk vi testet fallskjermene for raketten på vindtunnelen på NTNU. Og etter de første testene da fant vi faktisk ut at fallskjermen ikke var stor nok, eller vi fikk altså ikke nok bremsekraft fra fallskjermen.
Og opprinnelig da var det tiltenkt at fallskjermen skulle åpne seg med såkalt reefing. Altså at fallskjermen åpner seg på en kontrollert måte, og dermed kan gjøre flere oppgaver i løpet av recovery-fasen. Dessverre, når vi fant ut at den ikke bremset opp nok, da måtte vi kjøpe en ny fallskjerm, og rakk ikke å putte det systemet på fallskjermen som i raketten nå. Men det jo også første gang man har prøvd seg på den typen system i Propulse. Ja. Det reduserer kompleksiteten, og det reduserer altså da vekta på systemet. Og vi har også... Så det jo to komplekse system, hvis man skal se det sånn. Det jo motoren, og det fallskjermsystemet. Det dem som gjør en aktiv, litt sånn dynamisk oppgave under en launch. Så derfor har dere sett klipp av motortesting, dere har sett klipp av fallskjermtesting, for det en stor del av det praktiske arbeidet som gjøres i løpet av de snaue 10-9 månedene man har på å få et nytt team til å lage en ny rakett innen tidsfristen, og teste den og validere den. Ja. Men jeg tenkte på det når vi først var inne på at vi var på NTNU og testa, så jo NTNU en av våre mange samarbeidspartnere og sponsorer som vi har, for å få raketter som denne klar til å fly. Ja. For få år siden var jo den vindtunnelen på NTNU den største i Nord-Europa, visst nok. Og den har blitt oppgradert siden også, så det jo veldig kult å ikke kunne være sponset av NTNU, men også få lov å samarbeide med sånn ekspertise for å få enda mer læring inn i organisasjonen og til studenter som ellers ikke hadde vært i nærheten av den typen testing og utvikling. For det jo noen og 70 medlemmer i Propulse NTNU nå, som alle studenter ved NTNU. Det jo det eneste kravet du har for av bakgrunnskunnskap egentlig for å bli med i Propulse, det at du student ved NTNU. Så det studenter fra alle typer institutt og fakulteter. Vi har jo markedsføring, økonomi, motor, elektronikk, mekanikk, organisasjonsledelsesroller. Vi ønsker et preliminary go på hver før vi begynner å fylle OX, mest med tanke på vind og vann. Meldingen nå ser det ut som det gir oss 4 i gjennomsnittlig vind og 7 i kraft som innenfor verdiene. Fra våre side ser det ut som det værforholdene tillater oss å launche over. Ja, fikk dere det, gutter? Det hørtes jo lovende ut. Veldig så lovende ut. Padcrew forespurte et preliminært go, altså foreløpig klarsignal om at været innenfor grensene vi har satt for å kunne skyte opp, og da sa Mission Control at det har vi. Yes, so weather looks acceptable for us to commence with the oxidizer filling, both in terms of wind and clouds. And there might be a drone in the air in not too far into the future from now, which will enable us to get a better view of the island of Tarva, where we have set up shop for the launch attempt of Project Fossekall. The drone will not fly yet. Soon, perhaps. We were talking about what was we were mentioning sponsors. Sponsors, yes, platinum sponsors. NTNU, our university, essential in enabling a project of this scope. More specifically, the Faculty of Engineering, which comprises a lot of the member mass field of study. But it's not only NTNU. There are more. Exactly. We also have FieldMade, which are experts in mobile additive manufacturing, and that is a significant part of making a biliquid rocket, because we need to print our thrust chamber in order to
have the necessary cooling channels in the side of the wall of the burn chamber and the correct geometry for sufficient thrust. So FieldMade has supported us since we started making bi-liquid rockets for Project 2023, and they have been instrumental in us taking the step to making such advanced rockets and enabling us to test and develop such advanced propulsion systems. One of the things that were brought up as our main limitation for going all in on making bi-liquid rockets instead of buying in solid fuel commercial motors was printing. You don't have anyone to print your engines. We contacted FieldMade, and after one meeting, we had a promise of them delivering 2 burn chambers to us for that very first attempt at making a liquid, and that collaboration has been fruitful ever since. Absolutely. In addition to FieldMade, there's a company called GKN Aerospace or GKN Aerospace. They are an aerospace company, or rather a manufacturer of critical essential components for fighter jets, airplanes of different sorts. Yeah. So if you fly commercial, you probably fly with components from GKN Aerospace. And more specifically, we're sponsored by the office in Kongsberg, which makes shafts and casings for most commercial and military aircraft. So that's a good partner to have on the team. Yeah, and we have several members working there during the summer. And of course, when we are nerds in rockets, we like most things that fly, and therefore we also, many of us, really like aircraft. So working with an aerospace company like GKN Aerospace is a great honor for Propulse. And they have also been critical in us being here today, because we would not have the monetary means, and yeah, to a certain degree also the motivation of having backing like GKN Aerospace for working on projects like this. Another platinum partner of Project Fossekall is Nammo på Raufoss. It's another aerospace company of Norway who are... Det er et problem med Oxide Supply-servoen. Vi tar med oss litt verktøy ned og regner med at vi eventuelt kalibrerer den på nytt før vi fortsetter. Avvent instrukser. Over. Fikk vi den, gutter? Gjør det, vet du. So an issue with the Ox supply valve, and we will pause the filling and try to send someone down to see on it, and we might need to recalibrate it as well. Yes. Furthermore, on Nammo, they are one of the... Well, I believe it's the only Norwegian entity who has launched a Norwegian rocket above the Kármán line with the nucleus hybrid rocket a handful of years ago. And they have been quite helpful through participating in design reviews and giving us production aid and other types of support to make hardware of this nature. Absolutely. And lastly, on the platinum partner side is Radio Nord Communications, or Radio Nord Communications. They are a company in Trondheim, local to us propulsors, and they make radios and are quite good at phased array antennas and associated hardware. Usually used on drones. It has been used on our rockets in the past, and it's yet another example of industry backing. They are industry leading in radios, and them having faith in us gives us a bit more faith in ourselves. Absolutely. Of course, in addition to all of the platinum sponsors, we also have several gold and silver sponsors, as well as supporters that
as a whole, they all help us getting to a stage where we can be here today and attempt to launch such an advanced rocket. Så da vil jeg bare bryte inn her. Ser vi på skjermen at vi venter ut det vi hadde fylt av lystgass. Det for at det ikke skal være trykk i systemet, mens vi da får crew ned for å sjekke på denne ventilen som ble omtalt tidligere. Det ble jo nevnt kalibrering av en servo. Hva betyr det, Daniel? Nei, siden vi sitter da langt unna og styrer det her for å slippe å jobbe med denne trykksatte væsken, så må vi da fortelle datamaskinen at akkurat nå står ventilen i denne posisjonen. Og hvis vi sier at vi tror at ventilen peker til venstre, men den egentlig peker rett fram, så hjelper det ikke å si til ventilen at den skal åpne seg, for da vrir den feil vei, rett og slett. Så da vil de sikkert gå over og se posisjonen til ventilen, og så gi den posisjonen tilbake til dataprogrammet, så man on the same page, som det heter. We have a beautiful drone shot of our setup right here. I'll briefly mention that we are currently in a hold as we are taking a little look at a valve related to filling the nitrous oxide. It's been said over radio that it needs recalibration such that our inputs truly results in the intended output in the valve itself. And as you can see, the tent we currently sit in has seen better days. We after the stream yesterday, we got quite some windy evening, and that resulted in the frame bending a bit. So we're still standing strong thanks to the help of the streaming team. Yeah, the limitation of 8.7 meters per second is not only for the launch. I believe it's also for this tent right here. Ja, og vi nå på Tarva. Det viktig å gjenta det, for det jo med å muliggjøre aktiviteten som Propulse har som mål om å gjøre hvert år, nemlig launch rakettene vi har bygd fra norsk jord. Og det jo litt av en sammensatt prosess for å muliggjøre en launch utpå her. Men som nok ser, så jo landskapet nok så egnet for farefull aktivitet. Det altså så egnet for det at akkurat der vi sitter nå, målskiva til F-35 fra 132 luftving og eventuelle besøkende luftstyrker på Ørland flybase til å skjøte med sine skudd, med sine kanoner, ned for å treffe blant annet den røde tønna i midten av målskiva. Ja, så man ser jo det ganske godt faktisk på avstand at vi ikke langt unna å stå midt i blinken for F-35. Så vi jo heldige at de ikke har øvelse på Tarva i dag. Ja, og dronen jo rett over Mission Control og Stream Area, og hvis vi panner litt opp, så ser vi der som spectatorene eller tilskuerne som eventuelt finner på å besøke øya i anledning rakettlaunch befinner seg. Vi ser jo det har stilt seg opp en liten gjeng der. Det jo 1,2 kilometer unna launch rail, sånn cirka, så de skal jo klare å se en syltynn, frekk rakett bryte lydmuren i løpet av dagen i dag. Yes. Vi kan jo ta en liten titt rundt oss på øya. Den ikke så fryktelig stor. Det jo egentlig en ansamling av mange øyer, og dere ser jo det en molo som leder ut til den øya som som vi gjennomfører vår aktivitet på. Det gjør det jo mye lettere å hindre at det kommer fremmede personer inn i skytefeltet, så svært nyttig til det. Videre rundt oss så det jo vakkert norsk ikke luftlandskap, kystlandskap. Her jo hele Tarva, dere ser inn i bildet nå, og teamet ligger jo og søv og spiser middag og koordinerer seg litt lenger bort her i militærets kaserne. Så det ganske komfortabelt å være her. Det noen logistiske hensyn å ta med at det ferje, så det må ta ferje for å komme deg både av og på øya. Den går ikke hver halvtime, sånn som den gjør mellom Flakk og Rørvik ut fra Trondheim. Så det krever litt
koordinasjon, og heller ikke noe dagligvarebutikk utpå her, så vi har kjøpt inn nok brød til å holde det gående i en uke her, da. Det ser vi jo padden. Det er jo en skytebane for håndvåpen, mer eller mindre. Og i dag er det launch-siten for raketten Fossekall. Til venstre der ser vi også både garasjen, der vi bygger og fikser på raketten når vi tar den med ut hit, og et lite eget pauseareal for gjengen som er nede på pad. I tillegg mellom de to bilene der har vi et lite område der vi også har kunnet sette opp små igniter, som er de som skal starte opp motoren, der vi tidligere i dag har testet at de systemene virker etter vi hadde en igniter-feil i går. Hadde gått an, Gaute, å spilt av vårt lille intervju fra i morges i et lite vindu øverst til høyre mens vi fortsetter å se dronebilder fra Tarva? Ja, det kan jeg få til. Alternativt av dronen i lille vindu. Ja, men det er jo så fantastisk fint. Ja, det er jo det. Klarer du å finne patruljebåten, Filip? Vi har jo en patruljebåt som skal sikre at det ikke kommer flere fiskere eller seilere inn i skytefeltets landingsområde. Der har vi den. Det tok ikke lang tid. Nei, han er kjapp på kontrolleren, han Filip. Ombord der så har vi propulsmedlemmer som har vært trent opp i å hente raketten inn fra vannet, for når raketten har landet og er i havoverflata takket være flyteelementene som vi blåser opp på turen ned, så kjører de ut den, fisker den opp, trekker den tilbake til land, og i dag så er det Oskar Estensen som er recovery lead ombord i båten. Det er ikke så fryktelig gærlig sjøgang i dag. Det er litt krenging på båten, ser vi, men det der nøyer vi oss med. Ja, så takk til Vold Skysstransport for at de Aksel og Vold fortsetter å støtte oss i å kunne ha den aktiviteten her. Og den båtpatruljen samarbeider også med Forsvaret til vanlig når det er skyteøvelser på Tarva, som gjør at det samarbeidet er sikkert og gjør at vi er garantert at hav- og luftrommet er trygt når vi skal skyte opp en over 5 meter lang doning. Indeed. We're now looking at the recovery vessel, which will locate the rocket Fossekall after touchdown. It will stay afloat with 3 flotation bags, sufficient to keep it afloat until the boat has arrived. Either pulled it onto the deck or most likely towed it back to shore. Så vil jeg bare bryte inn der. Vi har ordnet problemet, og det skal være bra nå. So the issue is fixed, and we will proceed into Oxfill again. Så vi vil gå inn tilbake og fylle Ox på nytt. Ja, og det er et godt tidspunkt å høre litt ifra ekspertene på gårsdagens problemer som gjorde at vi må ta ned raketten i stedet for å sette inn en ny igniter og prøve på nytt. Så Gaute, whenever you are ready. Da sitter vi og venter på dagens oppskytningsvindu, og vi benytter anledningen til å høre litt med dem som er eksperter i fagfeltet, hva det var som var problemene i går.
Som vi så slet vi jo med å antenne motoren, men ikke bare det. Vi slet med å tømme litt av nitrogengassen vi hadde ombord, som gjorde at vi måtte avbryte hele, altså, som hindret oss i å ta et nytt lånforsøk i går da. Så har jeg med meg Mats Andreas Mo. Han sitter mellom meg og Joachim her nå, og han har vært med på avionikkgruppa i Propulse i flere år. Drev vi mye med motorrelaterte avionikksystemer, var veldig involvert i år med å utvikle denne filling station, som tillater oss å fylle opp raketten med nitrogen og lystgass remotely. Og ryktene har det til at han var våken helt til klokka 3:30 rundt der i morges for å sikre at gårsdagens problem ikke gjentar seg. Så Mats, kan ikke du ha fortalt litt om hva det var du holdt på med i natt? Ja, som du nevnte så hadde vi ikke muligheten til å tømme tankene i recovery-systemet etter gårsdagens forsøk. Det var grunnet en brist i signallinja til de to siste aktuatorbrettene i recovery-modulen. Så vi feilsøkte det i natt. Tok det stegvis og oppdaget rett og slett en dårlig konnektor. Etter at vi fiksa det, så kjørte vi en dry run, og det så ut til å fikse alle problemene vi hadde der. Ja, fordi det var jo egentlig ikke grunnen til at vi avsluttet forsøket i går. Det var jo mer et resultat av at vi stoppet på grunn av en dårlig igniter, dårlig påtenning, som gjorde at når vi da skulle scrub og tømme raketten, da fikk vi ikke gjort det. Har du noe innsikt i den igniter-failuren da? Vi tok fra hverandre igniteren og så at den lille elektriske antenneren hadde antent, men hadde ikke klart å antenne drivstoffet i faststoffmotoren. Utover det så det ikke så veldig mye vi kan gjøre, bortsett fra å prøve på nytt. Nå tror jeg de har bestemt seg for å doble opp de elektriske antennerne, for å få en litt større sjanse for at det går veien. Men dette jo utstyr vi ikke har kjøpt inn eksternt. Når det ikke funker, så det litt kjipt. Absolutt. Og nå har vi jo hørt at de har hatt en vellykket test av Ignite-systemet i dag morges, så da skal det virke. Men vi så jo både feil på fylle- og purge-ventilen til både flotation og separasjonstanken til recovery. Det jo et daisy-chain-system, som gjør at vi har individuelle kretskort til styring av de forskjellige ventilene i raketten. Så hva var grunnen til at vi fikk både feil på flotation og separasjonstanken? Ja, som du nevnte så kortene koblet opp i en daisy-chain, som betyr at de følger etter hverandre i rekkefølge. Så når vi får brist på kabelen før slutten av den rekkefølgen, så mister vi kontakt med alle de påfølgende nodene. De to nodene var tilfeldigvis nodene som styrte fylleventilene til rotation og separation-tankene. Ja. Hva var grunnen til at vi fikk fylt i utgangspunktet da? De solenoidene tetter kun én vei, så når vi setter trykk på eksternt, så får vi fylt gjennom en stengt ventil. Så det betydde at vi trodde ventilene var åpne når de faktisk var stengt. Det var grunnen til at det virket som vi hadde kontakt, selv om vi egentlig ikke hadde det. Vi snakket jo i går om fordelene med å ha et sånt distribuert nettverk av kretskort som snakker i lag gjennom en daisy-chaina kabellenke, framfor å ha individuelle kabler inn og ut fra hovedhjernen og ut til kortene. Og vi drog jo fram flere fordeler, men det som da kan være ulempen at hvis du får et brudd i den kjeden, så får det påfølgende ripple effects for nedstrømskomponenter. Og tror du, hva hadde skjedd hvis vi hadde hatt en suksessfull igniter-tenning i går? Hadde dette feilen kunnet forplante seg til noe launch eller recovery-kritisk, eller det bare i det tilfellet hvor vi må tømme raketten at dette var et issue? Nå var det faktisk bare slik at
problemet oppstod kun fordi vi skulle tømme tankene manuelt. Så alt annet utstyr i raketten, separation-ventilen, rotation-ventilen, det hadde fint. Hadde fungert fint som under en launch også. Ja. Så det betyr at vi hadde kanskje ikke oppdaget denne feilen i det hele tatt hvis antenningen hadde gått bra. Riktig, ja. Så det er jo litt lærdom i det. For nå vet vi at vi må være litt ekstra påpasselig med de her kabelinterfacene og crimpsene, som de kaller det på fagspråket. Stemmer. Ja. Det er jo trangt i recovery-modulen, og da når man sklir på airframe og den slags, så har det en tendens til å trekke på litt kabler i uheldige orientasjoner. Ja. Hvor skal du oppholde deg når det blir launch i dag? Det blir spectator area på meg. Vi Nice. på natteskiftet var den gjengen som ikke er kritisk på pad, så det går greit at vi tar litt mindre søvn. Det hørtes ut som en veloljet maskin, det egentlig. At man jobber på skift, faktiske skift, og at ikke natteskift betyr at de som var våken på dagen også jobber på natta, men at det er et nytt team som står klart. Det er veldig kult. Yes, vi skal jo begynne å klargjøre til en ny stream, så vi takker for informasjonen, Mats, og så får vi håpe at det blir noe å feire på Spectator-øya. Det blir det sikkert. Ja. Og på puben på Tarva når det nærmer seg kveld. Ikke minst. Yes. Takk. Det var jo da Mats Andreas Mo som ga oss en liten gjennomgang på nattens affærer. Nesten vanskelig å se at noe endret seg enn at Mats ble til Daniel. Ja, bildet var ganske likt sånn ellers. Ja, det var det. Ja. Så dere må bare spørre meg hvis dere lurer på noe med sånn elektronikk og software. Der er jeg knallsterk. Vi må bare Ja, det er bra. knipse når vi vil at Mats skal spåne tilbake i stolen her. Så mens vi tok oss en liten pause, og dere fikk høre Mats gi oss dagens nytt, så har det jo kommet noen kommentarer i kommentarfeltet. Ja, så først og fremst etter vi hadde intervjuet med Mats, da har vi gjort 3 nye Igniter-tester også, som alle sammen har funket som de skal. Ja. Så når det er noe som er innkjøpt som ikke virker, da alt vi kan håpe er at det var en one-off, og da gjør vi det vi kan for at alt annet virker som det skal. Det er ikke så mange spørsmål enda. Det er jo bare å fyre inn spørsmål i direkte-chatten, hvis noen har noen. Men there is a question about the parts. Are all parts made in Norway? I believe, well, what I can say for sure is that the composite airframe sections are made in Norway, more specifically in Ålesund at Spilka Composites. They are filament wound and is made out of basalt fiber, not glass fiber as you usually have in rockets. It's radio transparent, so it's where we have our radios behind the basalt fiber nose cone and forward section. And beyond that, we have carbon fiber for the other areas above and below the propellant tank, which are more structurally efficient than basalt fiber, but not radio transparent. So there's a trade-off. And the combustion chamber is printed at Fieldmade in, I believe they are at Lillestrøm, depending on where the specific printer was located, as they usually have their printers in the field to make the parts field made. And for the injector, we have some pictures of the injector that we saw yesterday. It's machined in Norway at, would that be, where was it machined this year? I actually don't remember. I know that they had to get it remade. Yes, yeah. But we have some machining partners in Norway, some of which have been mentioned in this stream already. That has helped us machine both the propellant tanks and the injector bulkhead to the right and the injector itself. Yeah. And this is not a render. This is an actual photo of our hardware.
Yeah, so several of our sponsors like Protolab, Nammo, and Kotec, and FFE are very important sponsors that provide machine shop hours where they machine the more advanced components, where we get help to make the parts we can't make ourselves, like all of the very small holes you see on the the injector face. They're very hard to make, so we need someone professional to make that for us. And the small holes are for ethanol fuel, and the large ones are for liquid nitrous. You also see along the circumference of the injector face, you have some a pattern of smaller holes that is used for getting a rather low oxidizer fuel ratio along the chamber walls to reduce the heat flux into the chamber walls to prevent them from melting, or at least alleviate some of the pressure put on the cooling channels, which is hard to get exactly perfect every year. Yeah. So actually, when I think about it, I don't think any part is made outside of Norway this year. Yes. I don't know where the E-match we failed on yesterday is produced. That's true. Not in Trondheim, at least. And also for much of the piping and valves and such is from a company called Swagelock, Norway. I am sure some of that is not produced in Norway, but it's a Norwegian distributor. And the solenoids are from JAXA solenoids, and they are delivering a lot of these solenoids to the student teams around Europe. They are in Slovakia, if I'm not mistaken, but it's not our design. So at least for the parts that we have designed ourselves is made in Norway. And to reiterate in English, just ask questions if you have any, and we will come back to answering questions later. There is a question about the fuel in the rocket, and we use ethanol and liquid nitrous oxide pressurized by a separate nitrogen tank. Just to summarize the interview we had with Mats Andreas Mo before in English, one issue we had yesterday when we had the ignition failure was that the pressure, we couldn't get the pressure out of the recovery system. And after they worked until 4 in the morning, they found out that the one of the connectors for one of the daisy chain boards had a damaged connection, which may that's a cool shot. Sorry, Joachim, no, it no was worries. just too cool to not talk about. Very cool. Very cool. Yeah, so the 2 boards downstream of the broken connector did therefore not have contact with our flight computer, and we couldn't get the solenoids to deploy to empty the valves. Empty the tanks. But we have now fixed that problem, and we have performed dry runs of the rocket to ensure that everything works as expected, both before we took on the airframe and before we took the rocket to the rail. Spectators, is it this the time to say that they need to row through Norwegian fashion? That would be a very good time. Mission control till recovery. Sverre Ose Jeg lurer på Christensen vil hvor lenge det take row. til launch, sånn estimat. Fordi vi har et par båter som approacher, og det kan være vi må gå bort og stoppe dem hvis det er lang tid. Mission control til recovery, minst en halvtime til launch. At least half an hour until launch. So then we see that the recovery team
on the boat that's shown on the drone shot is probably needing to take a trip out to get some boats approaching away from our secured area. It's quite. It seems to be a bit of waves, actually. So stay safe, recovery team, when interacting with the rocket. Vi kan jo Very prate litt grann om det. Vi har jo nevnt det tidligere, at vi lander i vann i dag. Ja. Og derfor har vi sånne flotation bags, flytebager. Det må være et ord. Flyteposer. Flyteposer, ja. Bra norsk navn. Flyteblærer. Det har vi jo faktisk en video av en av testene vi kan vise mens vi snakker om det. Ja. Se ifra hvis du ikke finner inn, Gaute, for da skal ikke vi tvinge deg til å... Jeg skal se. 2 sekunder. Ja, så i hvert fall da, når vi da lander i vannet, som vi da har testet med Heimdal, og skal gjøre igjen i år med Fossekall, så trenger vi at raketten flyter. Og vi kan ikke bare dumpe den på sjøen. Det synes vi er kjedelig, og det er det sikkert ganske mange andre folk som synes er kjedelig også. Har ikke lyst til å fiske en rakett, for eksempel. Det er dårlig stemning. Så da når denne... Er det det? Tenk hvor kult det hadde vært å fiske en rakett. Jo, men du synes det, Simen, men en fisker som ikke synes det skal være masse drit i sjøen, han synes ikke noe om det, tror jeg. Jeg kan stille meg bak at vi trenger ikke mer karbonfiber i sjøen vår. Ja, vi får være enige om det, da. Ja. Men da har vi jo da denne recovery-båten ute med personell fra oss ute på der, Simen. Har du navnet på dem også, eller? Ja, det er Oskar Estensen, og han vi hørte på radioen i stad er jo Jakob Ip. Så det er 2 karer som begge har erfaring med å utvikle recovery-systemer. Så de er jo kjent med flytebag-konseptet. De er kjent med å fiske raketten ut av vannet. Jakob Ip var jo med på båten i fjor også. Og hadde veldig fin commentary på en av shortsene som vi har postet på YouTube fra når han så fra sin point of view at raketten tok av da. Så anbefaler dere å ta en titt på den shorten da, som viser båtvinkelen på launchen. Det er Jakob som kauker et visst ord. Begynner nok å bli god venn med Aksel Wold ute på den båten etter ganske mange turer ut i fjor og nå igjen i år. Ja. Så her kan vi se flytebagene ut av beholderen sin. Det er jo sannsynligvis enten en dummy, eller kanskje til og med samme. Ser ut som flight hardware, eller? Ja. Fantastisk. Så da... Ja, hvordan skjer det her sånn akkurat da? Når blåser vi opp disse? Så når vi når apogee, eller toppunktet raketten kommer til å nå, da vil flight-computeren si fra om at vi skal separere nosecone med payloaden i. Så da vil tuppen av raketten fly av, men den vil holdes igjen av et langt tau. Da kommer det ut en fallskjerm som skal sørge for at raketten ikke kommer ned like fort som den fløy opp. Og sammen med den fallskjermen da kommer da disse ballongene ut av den koppleren dere ser som et hull der rørene også kommer ut. Og de ballongene vil da begynne å bli blåst opp med nitrogengass, som var den gassen vi fylte først i dag. Og de vil da bli blåst opp nok til å kunne løfte 150 kilo. Og det betyr jo at vi har litt ekstra å gå på også, fordi raketten veier nemlig kun 95 kilo med payload når den lander i vannet. Tom for drivstoff. Yes. Det er jo Det er transportmiddelet til Streamteam. Vi parkerte litt unna faresonen nå da, bare for ikke få flere høl i oss. For det er jo da en gammel beltevogn da, for dere som skjønner ironi. Så dere ser jo at den har vært beskutt mer enn en gang. Og det er litt sånne relics, eller hva er relic på norsk da? Det er jo i hvert fall bevis på at det er et aktivt felt med det er ikke skarpe skudd, men fremdeles ganske alvorlig skade på
utstyr når et F-35 ute på øvelse her ute. Yeah, so as you see in the middle of the frame now, it's a circle of green containers with a red tank in the middle. That is the target or the bullseye, let's say, for the F-35 fighter jets that use this area for a training ground. And they are not active today, which is why we have chosen to set up shop 10 meters outside of this target. But when walking around this area, you can see that there's a lot of bullets and fragments scattered around from the activity that's going on out here. So it's a military shooting ground, simply put. There's a fighter jet or Air Force base not too far from here, so it's not completely. It's not a coincidence that it's located right here, and that's also why we have chosen this island for our launch site. It's coordinated by ourselves together with the FAA of Norway and the armed forces and the police, fire department. We also have insurance for this stuff. And the reason why we've chosen Tarva is because of its location, proximity to the ocean, proximity to Trondheim, where we are based, and also the fact that they are quite used to shutting down the airspace and also patrolling the surrounding waters of this island. So it's quite ideal for shooting a rocket to 3,000 meters or 10,000 feet on a day like today. So as we mentioned earlier, it's no earlier than 30 minutes or no earlier than half an hour from now that a launch can commence. It seems like they have fixed the issue related to the oxidizer fill valve being not calibrated. As there are no personnel close to the rocket right now, that's an indication of remote filling ongoing. But it's been a while since we have heard an info over the radio, so it might be that some stuff is going on. And you can see that Herod, the CTO, in the middle of the frame here from the mission control Audi e-tron, is on the phone. So it might be that he's discussing something with some important person relating current status and the way forward. There is a question about why the I guess this is for the injector. Someone asked about the directionally drilled holes, and it is not because it is not to get some spin stabilization. It is to increase the mixing between the oxidizer and the fuel and increase the total time that the fuel or the mixture is in the burn chamber, to basically prolong the path of every droplet in the burn chamber. And Yes, more time in a hellish environment to ensure that you actually react with your counterpart and generate energy and thrust. There is also a question about what this launch is about. Is it about a new satellite, or what is the task? Yeah, so the purpose of an activity like this is that Propulse NTNU is able to show that we can do some crazy projects in a short amount of time with little money, and also partially experience as well, because every year we start a new project with a new rocket, a new goal. The goal is usually to hit a specified apogee from a specified location with a specified technology, whether it be a bought solid motor or a in-house developed bi-liquid engine, or a new type of recovery system, or there are many types of technologies that can be a part of the goal of a project. But it's 70 something students who build these systems themselves and organize the launch themselves. And today we're looking at hitting an apogee of 3 kilometers, and not only hitting that apogee, but also coming safely back down for
pick up in the water. And previous years we have participated in these international student competitions, and we have a cool image showing how our Vi har et projects problem have. inni raketten som må fikses, så vi går over til scrub checklist over. Yes. Den mottatt, så vi går over til scrub checklisten over. There's some news. So what did we just hear, Daniel? Sadly, there has been an issue inside of the rocket, so we will proceed with a scrub now. We haven't heard a lot on the radio the last minutes, but maybe something have been discussed not over the radio, I assume. That may be, or just between the experts down at the pad and the people working on the rocket at pad. Altså, QD-filling-linesene depressurized, og så kan vi disconnecte den etterpå. Over. So the pad crew are very experienced. They're the people that also conduct all of the cold and hot fires, and therefore they know the system better than anyone and know when something is needs fixing inside of the rocket or on the filling equipment. Yeah. So we have launch window today until 9 p.m. 2100. But the action items we have in front of us now is quite time consuming, because we have to empty all of our fluids from the system, and we have to lower the rail, remove the rocket, put it into the garage for some troubleshooting. It might be hardware related, it might be electronics or software. Who knows? Most likely hardware, since they have to open the rocket. So we will have to think a bit if the stream shall continue, because this might take a handful of hours. Luckily for us, there are more than a handful of hours left of this launch window, and we have enough nitrous oxide for additional attempt. So we will stay put for a brief time here, and ensure that you have a bit more info, and we might end the stream and go back again in who knows, 2 hours, 3 hours. But we at least have until 9 p.m. or 2100 before today's window closes, and We will continue updating you all on Propulse.no and our social media channels. So no matter what happens, you will get the most up-to-date information in those channels. So we will ensure that you at any time know what happens when, as far as we can say. And now just several experts of this rocket needs to take the time to fix the problem we have with the rocket. Thank you for tuning in, and we will talk to you soon.
All right. Da er vi tilbake. Løvens hule. Ja, Kritisk dekning dere har her. Ja, vi Absolutt, dere vi har byttet ut Daniel nok en gang. Ja. Denne gangen med Stian Alseth, som er chairman av prosjektet og operations supervisor for all aktiviteten vi har dekket de siste dagene på Tarva. Så Stian, nå så vi jo en scrub. Kan du fortelle oss litt om hva som har skjedd der? Nei, vi fikk fiksa problemene fra i går, håper vi, ganske greit. Men så er det jo ufattelig mange deler og systemer på den raketten, så hvis du fikser én ting, så kan det gjerne dukke opp noe nytt. Nå var det en liten ventil der aktuatoren, det som skal snurre og åpne og lukke ventilen, som var litt løst. Det er mulig det kunne gått greit. Det er den ventilen vi åpner for å fylle på oksidasjonsmiddelet. Så vi fikk åpna den, men vi måtte sende litt andre verdier enn planlagt. Og vi var redd for at vi da ikke skulle få lukket den igjen. Fordi da hadde vi bare da hadde alt bare rent ut. Og vi har bare lystgass til 3 forsøk. Så da valgte vi ikke bruke det på noe som kanskje ikke hadde gått. Ja. So we are getting an update from Stian Alseth, who's the leader of this year's project and also the head of operations here at Tarva during this launch campaign. He just explained to us that the scrub that we just experienced was due to the onboard oxidizer fill valve of the rocket being a bit loose in the interface between the actuator and the valve itself, such that it wasn't actuating as precisely as we would like. And they were afraid that it might be stuck in the open position, such that we would just end up draining all of our nitrous oxide, which is quite a precious fluid to have on this island to enable attempts. So they scrubbed it, and they're going to fix this valve actuator interface, which might take quite a bit of time. Yes, so since the valve is inside the rocket, we will need to remove first we need to take the rail down, then the rocket off the rail, and then we need to take the airframe off before we can start servicing the valve. It will take quite some time, and then we will need to redo the entire operation from start. So it should take probably around 4 hours. Yeah. And with some rest, maybe a bit more. But we'll see exact time. Contrary to what it looks like, everyone here are humans, and of course also need both some sleep, food, and water. But since we stopped and toilet at this break, point, it's not the least. People can't be holding it in too long. That is true. But since we stopped at this point, does that mean that we still have enough nitrous oxide for 2 attempts? Yes, so that's right. So we used 1 attempt worth of nitrous oxide yesterday, so we still have 2 left. That is very nice to hear. We will have 1 attempt later today, and if that does not go as planned, then we can have another attempt tomorrow. And tomorrow is the last chance. Yes. And we have until 2100 tomorrow as well, or is it a different distribution of windows? It's probably the same. The only issue is that the last ferry goes at around 4, I think. Yeah. So, we're stuck without beds. Right. But yeah, we'll figure something That's out. a situation. But I'm a bit curious to how a day like this looks for you as the head of operations. There's a lot of phone calls I've seen. So who are you Yes. talking to? It's a lot of communication with the tower, air traffic control, to make sure that we're allowed to launch the rocket, but also fly drones. Right. As we're quite close to a military airport, it's quite a lot of activity and some less scheduled activity as well. Yeah. So we just need to adapt to whatever they say, and some press and media as well. Yeah. Right. So we are considering keeping the stream going for when they will remove the rocket from the rail, just so you can see how that operation works as well, because that's also
important feature of our setup out here, that you're actually able to tear the system down, get the rocket into the garage, disassemble it, service it, and get it back out again. It's not tightened and secured and fire and forget. It's supposed to be serviceable. It's not because it's going to be launched several times, but stuff like this can happen. And it has happened for before. So it's nice to have some disassembleability. Yeah, and the systems are of course also tested several times. So even though we don't necessarily need to have that kind of disassemblability, we need that for all the systems anyway. And one of the goals of the of Propulse as a whole is to educate engineers on good engineering practices, and these are some of the ways we can do that by designing for assembly and disassembly. Yeah. Anything you would like to add, Stian? No, I don't. I don't think so. I'm quite tired. Right. Yeah. That's, Makes sense. That's understandable. So I can give the seat back to Daniel if he's. yeah, so we'll cut the mics for a little bit of a leg stretch, and we'll be back here with the stream hosts in final form. And yeah, we will check into the chat, so we will have some time most likely before they remove the rocket from the rail. So shoot your questions or send your critique or praise, whatever you have. All right.
Hei igjen. Da vi tilbake en tur. Som dere ser, da har Pad Crew kommet seg en del lenger, og vi ser nå et kamera fra toppen av railen, som jo både betyr at railen har blitt senka, og at raketten snart helt av oppskytningsrampa igjen. Ja. Det har jo blitt bestemt nå at raketten skal inn i verkstedet for å gjøre en liten service på en ventil. Og det er altså en ventil ombord i raketten som styrer om vi kan fylle drivstoff, nærmere bestemt flytende lystgass eller ikke. Altså det er av og på ventil. Den har vært litt slark i, og de var litt usikre på om ikke de fikk til å lukke den igjen. Hvis de fortsetter med det slarket, de bestemte seg for at nei, vi skal få den ned, fikse slarket før vi går all in. Så de skal ta den med tilbake til garasjen for å ta av skroget, lokalisere ventilen, stramme den opp, fikse den, og så tar de på skallet igjen, og så fører de ut, og så begynner vi på nytt. Da. Så er det jo verdt å merke seg at mye av det personellet vi ser arbeider på skjermen her nå, er ikke det samme personellet som arbeider under fylling, for vi har mer designerte oppgaver enn som så. Det stemmer det. Så de vi ser i framen nå er jo Launch Rail Crew. Gjengen som bærer jo en god del av Head Crew, men nå har vi også en bil nede med folk som jobber på Assembly, som står standby til å motta raketten inne i garasjen, der vi kan jobbe på raketten. Så Head Crew får snart en pause, mens Assembly Crew overtar etter å ha fått varmen og slapper litt av etter de har jobbet til langt på natt og i morges. Og det er jo en styrke vi har som organisasjon, egentlig, etter de turene vi har hatt på Tarva, at vi klarer å ha forskjellige folk i forskjellige oppgaver. Det stemmer det. Og da gir det da muligheter for hvile når raketten egentlig trenger å bli jobbet med around the clock, nesten. Yes. Så i det raketten forlater rail-området, så sikter vi jo mot å få en drone-view av det hele. Nå har vi jo heldigvis flere, det kommer vet du. Det er droner. So the rocket is now off the rail in a horizontal position, not vertically as we had hoped. And the reason is because they want to take off the airframe to do service on a filling valve for the oxidizer. So they're bringing it back to the garage for servicing. We're now witnessing the pad crew conducting their part of this job, and they will hand over the rocket to the assembly crew, which has been on standby throughout the previous stages of this launch campaign, or today at least. This assembly crew was up quite early today to put together the rocket ahead of the initial launch, and since then they have been on standby or in a relaxed state so that they are fit for fight when things like this show up. So bringing it back, 90-something kilograms is the weight of what they are carrying now. And looks like we were a bit close with the drone to the tower there. But yeah, we need to disassemble the aft to check a servo spline and ensure that we don't waste one of our 3 attempts with nitrous oxide on an attempt where we have a known failure in the rocket. Earlier in the stream, we also had a short interview with Stian, the CEO of this project. And the information Joachim just repeated in English was mostly from him during that interview. Yes. We thought we'd bring you along for the, what should we call it? The Transportation? Yeah, but this type of activity, it's corrective action after a scrub.
Usually you would end the stream when you have a scrub, but there are still some insightful things to watch after the scrub. And the scrub, it means that you have aborted a launch attempt, but for today, given our long duration launch window, as well as disassemblability of the rocket, enables us to hopefully mitigate this issue and still have time enough to launch by 2100 or 9 p.m. this evening. So if you looked at the team carrying the rocket now and thought, wow, they look very trained in doing that, that is true. We have already had the rocket on the pad both on Monday and Tuesday before we even attempted to launch, because we do rehearsals of everything to ensure that the rocket is gliding well onto the rail, and the rail has the is stable enough and everything works. So when we went for the first attempt yesterday, we already knew that everything fit and was stable enough. So this is absolutely not the first time we're doing this these actions, but it's still nice to have you along to see it this time. Could we do a quick look at the rail for a rail appreciation minute? So this rail is a development based off of what we made for the October launch window. Those of you who were here last year saw that during our summer launch window, the rail that we had then had a structural failure. They fixed that by October, and now we have an even better version of this rail. You see there's a black steel base welded by Vegard Melvær himself, a long-time supporter of Propulse NTNU. Also the person welding the tank this year, actually. Yes, that's very much noteworthy. He's helped quite a bit. Yeah. And connected to that is the hinge mechanism with the aluminium beam, which is the mounting point for the cables, and stretching out horizontally in this image from there, from the hinge area, is the trusses and the aluminium profiles that the rocket slides along during launch. And you actually see very well the Quick connectors, the quick disconnects for filling both the nitrous oxide and the nitrogen gas for the rocket. But I think a natural question now would be, at least for those who don't know, how is the rocket actually held in place by the rail? That is a good question. You see the aluminium profile at the now the bottom of the truss. There is a slot at the bottom, as you can see very well on the drone shot here, which the that's a good shot. So the rocket has two mounting points. That is more or less the opposite of what you see here, which is screwed on the outside of the rocket and is then held. You can actually see some of the grease in that in the slot, which ensures that the rocket glides nicely on this slot, both when we mount the rocket, but also when the rocket launches. So that is a big part of the work the launch rail team is doing, is ensuring that the interfaces between each of these T-slot lengths are combined in a way that the rocket doesn't stick to any part, and the rocket has a safe release from the rail when the rocket flies. So a very cheap and efficient way of guiding a rocket with the launch rail lugs up to speed. All of the launch rails that I've seen in my life on student competitions have the same profile concept with a range of different structural elements beyond that.
So that's a common feature of most student launch rails. You also see the nitrous oxide bottle flipped on its head now to enable extraction of the liquid phase, which gathers in the bottom thanks to gravity of planet Earth. And in the wooden box with a white plastic cover, that is our filling station, which is all of the with a compressor as well. So that is all our electronics or ground equipment for managing the filling and the disconnect of the quick disconnects to the rocket. Simple as that. We can also do a pad camera appreciation post. Appreciation minute, as we see Maximilian Hogsnes Mele doing some inspections or just checking out some aspects. He's on the propulsion team this year. Yeah, and we see the bottles he just touched or fixed something on are 2 nitrogen bottles we use for the recovery and propulsion pressure systems. He's in good shape as well. Absolutely. Rocket form. engineering, good shape. Yeah. So, what about the cameras we have situated around the pad? Might we see how that has come to become a functioning camera system? We have this one, which we just saw from the top of the rail. Is it one lens for night mode and one for... oh, cool. And these are actually old surveillance cameras. The same one partly hidden in the gravel. Thank you. Underneath the rocket, and we also have some garbage containers, which has additional cameras as well. Yeah, it's a nice feature to have on your garbage disposal units. And the slow-mo camera. So we hope to get some nice slow-mo footage of the rocket when it launches. What is the FPS on the camera for the launch? 5,000 frames per second. So that would be a very clean video of the launch. And now we can also pan to the weather station and the antenna that sends all of the camera streams to our tent here at Mission Control and Stream. So there you can see our weather station measuring the speed and heading of the wind, also precipitation. And you have the antenna that sends the streamed cameras to us, where we sit together with an additional surveillance camera. There's a similar antenna to that which receives the signals mounted on our tent. So it's even the stream team has done some quite perhaps we can say advanced work to be able to give you all this good footage. And the slow-mo camera, one risk for that footage is that the rocket exhaust blows up a lot of dirt and dust, preventing us to see stuff clearly. But the launch rail also features a flame diverter that we hope will deflect the exhaust sufficiently that we get a clear view of everything that we want to see. And you see also that there's a water suppression system passive that the Mother Earth has supplied. Yeah, and shout out to Snow Labs for letting us borrow the camera for slow-mo. And yeah, we've that is the camera we've gotten to borrow for the hot fires as well. So for all of the hot fires you have seen from Propulse, that camera has been a big part of that. Maybe that camera also was part of the incident, which is maybe a great time to
See a slow-mo footage of that? See some incident footage. Are you... lean back. Yes. Bring your popcorn. And let's have a look at some incident footage captured by our slow-mo camera. This seems to be it. But we have to... It's really dark, and there you can see the ignition There we go. and the thrust chamber ripping threads out of the bolts holding it together. Yeah, it's essentially a rocket engine thrust chamber being able to fly with no other mass holding it back than its own weight. Yep. So it was what we call the incident of this year's project. It's the actual flight burn chamber that you see here, accelerating it by many Gs. Was it 200 Gs? Something like that, yeah. Straight into our propellant station. It's test equipment, so luckily it was not a flight feed system. And also into the steel walls that our container is made out of. So you can see also that when the chamber is flying through the air, there are some disturbances and such to the feed lines, and we have resulting combustion instability, but that was not the greatest issue that this engine test encountered. But luckily it survived, and it's the same hardware for the 3D printed regeneratively cooled burn chamber as we have inside of this rocket right here today. And so stuff like that can happen. And luckily for us, we have a test site which is able to absorb these types of blows so that there are no collateral damage. So the walls of the container is reinforced with steel plates, and there are features that allow this to happen. It's unfortunate, but it's not impossible or catastrophic even. Absolutely. We now see on the rocket that the aft is the aft airframe is removed, and I think we see the raceway connector as well. So the cable that you see on the out of the forward airframe or mid airframe is a cable that also connects to the aft section of the rocket to ensure that we have contact between the electrical systems in the aft and the forward of the rocket. So since the tank is a coaxial tank, we only have space for tank in that area, and therefore we need to have the cabling on the outside of the tank. We have a question from Usk, previous Propulse member, and he asks how long the launch rail is, and that is this year 13 meters. The same as the rail for last year. So 13 meters to get this 5 meter tall rocket up to at least 30 meters per second, where it will continue through flight on its own without the guidance of the rail, which we just inspected in quite high detail. So in 1.5 times the rocket's own length, it goes from 0 to approximately 100 kilometers per hour. You can try that with your car. It probably will not work. Probably not. I have a couple of videos from the recovery boats that they have sent us. Very cool. Let's go Let's then. see it. Intercepting another ship. That is very cool. Yeah, so this is the work done by the recovery boat when they are patrolling the seas. When there are ships approaching the danger area, they will cut them off just like jet fighters cut off enemy jet fighters when they're entering no-go zones. And instead of shooting at them, they probably just politely inform that there is dangerous activity in the area. Straight in front. Yes. It cannot go unnoticed, this type of interception. What kind of vessel might this be? That's a good question. It looks a bit
interesting. Could it be some fishing industry boat or something? Yeah, it sits quite low Yeah. in the water. Might be. I know that there are some ships that they gather the fish from the fish farms and pump them in and pump them out at the slaughter house. Or we see one of the cylinders for the fiskeoppdrett. What is that called in English? Fish farm, The fish farm. Yeah. aquaculture. Yeah, we see that actually from Tarva that it looks like there's some maintenance on one of the fish farm cylinders. So that might be a repair vessel as well. We don't know. Yeah. Comment in the chat if you know what that vessel is doing. Yes. But from here on, guys, do we have anything planned? What will we be What will we be doing for the rest of the evening? We got a comment from Jakob Ip that the ship we saw is listed as a cargo ship. Okay. So for now, the assembly team and the experts on the rocket will, as we've seen, they already have removed the aft airframe. So now we need to await their work on ensuring that we can fix the problem. And when that is done, they will probably do more dry testing to ensure that now everything works again. When you take the aft off the rocket or any airframe for that matter, we need to ensure that we not only fix the problem, but we don't introduce any new ones. And this takes some time. So we expect a launch attempt no earlier than at 6. Probably it will be a bit later than that, but we will update you as soon as we have anything. I just want to reiterate, Propulse.no is the place to get all the launch updates, and we will also post updates on our social media channels. And for now, we will take a break from the stream, and on our website, the same link, you will find the updated streaming link when we go for another attempt. Just a reminder, we have 2 attempts left in Nitrous Oxide. The window closes at 9 today, and if we don't launch today, we still have several windows tomorrow. That is correct. Yes, I'm a bit impressed by how fast they got the aft airframe off and started working. So maybe they are moving even quicker than our estimates. So yeah, but I don't think we'll sit there and chat for 2 more hours. So as Joachim said, end the stream, and we'll notice when we are back. Thank you for joining us.
Ja, da vi tilbake igjen med en kort oppdatering. Det første å merke seg kanskje at det kommer en ny oppdatering på overlayen på et tidspunkt her. Det deilig å ha hatt folk som har fulgt med oss så lenge. Det helt nydelig. Det setter vi veldig stor pris på. Så nå de siste timene har gått på å lokalisere problemet, som ikke var så annerledes enn det teamet allerede trodde, så de hadde ganske god styring på det. Var raskt av med airframen og fikk ordnet slarken som satt i denne ene ventilen. Yeah, so the team has fixed the issue. The rocket is back on the pad. It was indeed a valve that was a bit sloppy. And we're just giving you a little update now. The next earliest launch time is 7:15, 1915 or 1914 or whatever they said. So that's due to the airspace restrictions. So even though we are ready quite soon, we have to wait for the range to open with regards to the airspace. So we'll keep the stream running and be back in an hour time to show some footage and content related to the work that has been ongoing. And I'm now going to drive some Mexican stew down to the mission pad because they have to stay fed. Yes. So I'll see you in an hour. See you around. See you around. And in the meantime, we will still keep the stream going. So continue asking questions if you have any. And we will keep track of them and answer the questions when we are back in a little under 1 hour.
No, I just grabbed. Å ja, fra den. Ja. Ja, for den har så bra mindre. No way.
når det begynner å nærme seg, så peiser vi vekk stolene, og så står vi. Ja. Og da er det veldig lett for oss å flytte. Ja. Akkurat nå har det jo vært. Skal vi sjekke om det var riktig sitt? Filip? Jeg tenker hvis vi gjør det, da blir det Filip? Vet du om det går an å skru opp lysstyrken, eller står den på maks? På den skjermen der. Max. Okay. That looks like Max. Yeah, I thought so. I was just... Ikke Maximilian, men... ikke Maximilian. De skal ha... Maximeter, Jan. Ja. Det er liksom mange variasjoner på. Maximeter, Jan. Skal vi se. Hvis du tar boksen her, det tar vi. Så tynn. Det er helt sykt. Hva? Jeg er Max Zooma, og den er så liten. Holy fuck. Drona mi er bedre som en der var det. Ja, det er så drone. Ja, det Zooma, nei, det er Zooma. Drona var hella zoom. Skal vi se, hva skjer hvis jeg panner mot Elboto? Det går sikkert bra med når man er helt stille. Hæ? Ja, det kan godt det. Akkurat nå bare hovrer jeg på båten.
Ja, det skal bli spennende. Ja, faktisk. Det er veldig deilig. Ja, det er confidence.
En time har gått. Tida flyg. Vi er tilbake. Ja. Og det er ikke kun vi som sitter her på streamen, men crewet, som dere kanskje allerede har sett, er i full gang med å gjøre raketten klar til å fly. Så vi kan jo bare ta en rask oppdatering på alt som har skjedd sånn mens dere bare har sittet og sett på det, uten å få noen kommentarer. Som nevnt på den korte oppdateringen tidligere, så var vi gjennom og fant feilen, lokaliserte feilen, fiksa feilen, og smelte sammen raketten igjen. Så har den blitt bært ut på padden, alt skal være i orden. Vi heisa railen, gjorde fuel-filling til 8 liter fuel som planlagt. Vi har fylt recovery, eller bergingsmodulen, til ønsket trykk. Og nå holder crewet på og fyller nitrogen til motorseksjonen. Ja, og vi har smurt oss med myggmiddel. Ikke for å tiltrekke myggen, men for å avskrekke, deter myggen. For det begynte å bli en del knott og greier her nå. Og det betyr jo 2 ting. Det er vanskeligere å være streamhost. Og nummer 2, det er ikke noe mye vind. Flagget flagrer ikke. Så det er jo nesten ikke noe grunn til å ha det bak oss. Og det er veldig lovende for en fin oppskytning her på Tarva i dag. Vi har noen spørsmål som vi kanskje rett og slett bare kan ta først som sist. Yeah, just to summarize in English first, as you may have seen, we already have gotten a bit into the procedure for a launch attempt. This means that we have already filled the fuel for the rocket, and we have filled the N2 gas, or the nitrogen gas, for the flotation and separation system. So this is the 3rd attempt in total. We have had 2 scrubs, and it is the 2nd day we are streaming from Tarva for a launch attempt. But we have been here from throughout the weekend, and all of us from Monday. So, yeah, for those who are just tuning in now and hasn't been on earlier today, we had a scrub earlier today because of a valve in the engine section, which we found out during ox filling was not interacting as we wanted to. And this we found out during the after the scrub until now. We found out that the spline, or the connection point between the servo and the valve, was a bit loose, and thus we needed to send more extreme values to the servo in order to open or close the valve. So let's see. The current window is at 19:14 local time, which is in 54 minutes. So not that long left to go, and the skies look better than they did earlier today. So also a nice indication of what we have in store. Kvarok has already answered some questions in the chat, which is nice, but our system is a pressure-fed rocket, which means that we have 2 propellant tanks and 1 gas tank for pressurizing these propellants in order to achieve a sustained pressure throughout the burn and thus get a consistent thrust throughout the burn time. Yeah, let me see. We got a question about why we have so little nitrous oxide this year, and we actually don't have that little. We have enough for 3 whole attempts or flights, which is enough. We have 2 left because we did the scrub at the point we did. And Morten has commented that it looks like the fins seem to be mounted upside down. I can confirm they are not, fortunately. But
But yeah, I want to comment a bit more on the nitrous oxide question. go ahead. If the person asking the question was from, I don't know, outside of Norway or outside of Europe, maybe. At least in Norway, there are quite some high taxes due to climate regulations for the nitrous oxide, because it's a greenhouse gas. So therefore, it's quite expensive for us to buy. So we can't have infinitely many bottles out on Tarva. Yeah. Compared to with the ethanol or nitrogen, which will not be the limiting factor for us. And believe it or not, there aren't that many liquid nitrous oxide bottles in Norway as a whole. So it's a limited stock in total. And we have quite a lot of the total amount in Norway here at Tarva in order to have as many attempts as possible. It also costs quite a bit Yeah, of money. So, 3 attempts. We said it yesterday. On the 3rd, it shall happen. It's a Norwegian saying. And we're joking about the fact that, no, it will not be on the 3rd. It will be on the 1st. Now we're here. The 3rd attempt. Yep. It's the 2nd day out of 3. Hopefully, we will not have to be here a 4th time. The reasons why we aborted earlier today are not a reason for an abort now, because they have been fixed. So we are relying on nothing new popping up. And if that's the case, we will do another launch attempt. And we have had successful tests of the igniters earlier today. So what stopped us yesterday? It's likely to not stop us today, but who knows? When the timer goes to 0, we have become used to it being quite stagnant. But we are ahead of schedule, I would say now. We will soon finish up the N2 filling, and then we will have to hit a hold for some time. The timer will go down, but it will be a bit too early to move into Oxfill already. Ja. Og båten som dere har sett en god del ganger på kamera i siste timer, er jo da patruljebåten vår. Den er jo der av den hensikt å sikre at nedslagsfeltet er klargjort for folk som ikke skal være der, og for også da fiske opp raketten fra vattnet. Og som vi snakket om tidligere i dag, så har vi jo 4 Propulse-medlemmer ombord i båten. Det er jo Jakob Ip, Oskar Estensen og Hans Rogstadkjerne, i tillegg til Jonas Nilsen Fagerhaug. Så det er de 4 recovery-kjente guttene som er med på båten i dag for å fiske den opp. Og da, vi har sett ganske mye kule klipp fra all den båtkjøringen som de har gjort allerede i dag, for det har jo vært en del båter inn og ut av feltet. Det var samme i går. Og det sies jo, jeg hørte i stad, at utenfor Tarva er en av de beste fiskeplassene i Trøndelag. Så når det er rolig sjø som nå, og litt fint vær, så flokker de jo til området her, fritidsbåtene. Vi har jo noen klipp av båtkjøringen fra tidligere i dag. Og det er altså da en ganske grom båt her, kapabel til å kjøre i 30 knop. Det ser vi fra da de det var en gang i dag hvor de måtte avskjære en båt som ikke responderte på radio i forbindelse med klarering av nedslagsfeltet, og det gir jo noen vibber til diverse videoer fra Mexico-gulfen, hvor visse båter ble avskjært av visse marine Uten å dra sammenligninger lenger enn det, kanskje. Ja, så de skjærer jo da framom for å garantere at kapteinen klarer å registrere at nå er det noen som vil ha kontakt med dere. Her er jo noe som patruljebåten er vant med å gjøre. Det skjer jo stadig vekk. Det har til og med skjedd på Andøya når store kommersielle raketter prøver å komme seg til bane rundt jorda, at båter kommer seg innenfor nedslagsfeltet. Så dette her er ikke noe nytt. Og det her endte jo ikke opp med noe mer dramatikk enn litt høyhastighetskjøring og litt krappe svinger, for de fikk jo kontakt, og båten er jo nå long gone, som vi ikke sier på morsmålet, men som vi sier på engelsk. Jeg regner jo med at den båten skal få opp gassen litt mer i løpet av dagen, da, sett i lys av hvor gode forhold det er rundt øya her nå.
Så gøy å få litt footage av litt mer tydelig innsikt i hva båten egentlig gjør, og det der er en aktivitet de har gjort på alle oppskytningsforsøk, både i år og i fjor. Ja, og vi har jo mye forskjellige kameravinkler. Vi fikk jo faktisk se en view av droner i lufta. Så nå har vi jeg vet ikke hvilke kamera som peker mot oss nå. Er det en drone Ja, der? faen, det er droner, det, ja. Det står jo helt peisestill. Så har vi også Markus Arntzen, som styrer en tracking station, som har 2 kameraer på seg, som forhåpentligvis skal klare å track denne raketten på vei opp. Det er da et preprogrammert trajectory den kan følge, og så kan den også prøve å følge telemetriposisjonen som blir sendt fra raketten direkte, eller som en last resort så kan Markus prøve å pan dette kameraet så presist han klarer. Han har jo prøvd seg litt i dag, og filmet oss, og filmet noe saui, og filmet noe måker og forskjellig sånt, så det kan jo hende at han har kompetansen som trengs. Den kommer ideelt sett da til å autonomt track raketten. For det var noe vi savnet litt fra i fjor, og dere på streamen klaget litt på at det ikke var noe video av raketten som fløy opp da. Ja. Så det var tracking station, og Markus, dere så på streamen nettopp. Ellers, da har gjengen fått i seg mat, og litt drikke, og også vært på toalettet, som du påpekte tidligere i streamen, er kritisk. Det er absolutt kritisk. Så nå er gjengen som har jobbet på raketten, er ikke gjengen som igjen jobber på å få den klar. Så vi jobber på skift for å sørge for at folk er så klar de kan være, og raketten er så klar den kan være. Og Daniel og Joakim nevnte jo litt tidligere her på engelsk var det vel at vi er godt i gang med fylling av både nitrogen, i hvert fall, jeg tror ikke de har tømt, de tømte raketten for etanol og før de tok den ned på garasjen, så de holder i hvert fall på å fylle den opp igjen, og jamfør våre prosedyrer så hadde vi vel egentlig vært mye nærmere enn 45 minutter til en launch, sett i lys av hvor vi er på fyllefronten, men vi venter altså da på åpning av luftrom, fordi det er jo en del aktivitet på Ørland flybase, eller flystasjon, som er noen kliks downrange i så elende for dere som følger med på skjermen. Så det er vel et helikopter og et transportfly muligens som skulle inn her før i... Det var det siste vi hørte. Da kan jeg tenke dere hvor tålmodige de er, som åpner opp for oss og tillater oss å ha ganske lange og mangfoldige vindu, så da er vi litt mjuk da. Vi har egentlig ikke noe valg annet enn å være mjuk på når de ønsker å innskrenke luftrommet vårt litt da. Har minuttene gått forbi, og vi er ferdig for N2-filling. Kan du bekrefte dette? Over. Venter vi på svar her nå da? Det er da ønsker om bekreftelse på at N2-fyllinga til motorsystemet er ferdig. Det svaret var trykk i N2-tanken. Da lurer de selvfølgelig på hva trykket er. Mission Control til Padley, vi leser 260 bar i tanken. Over. Så for å gjenta det også, da har vi 260 bar i trykksystemet til motoren. Så vi har mer enn nok. Og vi har stabilisert oss på det trykket. Vi har stått ganske lenge og fylt med tank nummer 2 med N2 i dag. Så ja, da er vi ferdig med å fylle på trykket, eller gassen vi skal bruke for å holde trykket i motorsystemet. Nå fikk jeg også inn på øret her at vi går også over recovery, eller bergingssystemet sine trykk, for å se om vi skal toppe av de også før vi disconnecter N2-fyllinga. Ja. Så nå har vi fått et spørsmål om hvorfor vi har valgt å bruke
N2O og etanol som drivstoff, Daniel? Nei, skal vi se. Det beste svaret på det er jo egentlig bare å se seg rundt her på Tarva. Det er ikke green screen bak oss, nei. Det er bare en hølete container og ja, torv, lyng. Og vi er langt unna sivilisasjonen, om det går an å si det sånn. Så det handler om hva som er praktisk å frakte ut hit. En naturlig konkurrent som vi er konkurrent, om man kan si det sånn. Som vi har pratet om til til lystgassen ville jo vært flytende oksygen, som er dyrt og vanskelig å frakte, og vanskelig å lagre over lengre tid. Hvor lystgass er enklere å lage over lengre tid, da. Ja. Og så har vi jo går det an å velge andre typer drivstoff også, men eller fuel, som vi kaller det. Men etanol er billig og enkelt å få tak i, og reliant i opptenning. Ja. Og væskefase ved ambient conditions, som gjør at man ikke trenger å tenke så gærent mye på trykket i etanoltanken før man skal aktivt trykksette med nitrogensystemet. Det oppfører seg akkurat som vi ønsker ved alle trykk og temperaturer vi opererer med. Fra romtemperatur og ambient trykk til det som foregår nedover i injektoren og kjølekammerne og det som er. Ja. Vi bruker jo etanolet faktisk da for å kjøre ned brennkammeret. Det er jo sikkert noe som dere har hørt før i våre streams, men det er jo da et brennkammer som flammene genereres i, øker trykket og sender eksosproduktene ut i potter i flere kilometer i sekundet. Tenk på den målenheten her, kilometer i sekundet. Det er ikke mange ganger i dagliglivet eller rundt oss hvor ting trenger den målenheten. Men det gjør i hvert fall det. Og inni veggene der da, så har du integrerte kjølekanaler, som er ganske greit å få til når du har et 3D-printet metallkammer. Og da kan du brenne i en god del sekund, kanskje til og med mange minutter, som ikke er mer, som følge av at du aktivt kjøler ned kammerveggene da. Så det er en av flere triks som teamet, eller propulsion-gruppa, motorgruppa, har utnyttet for å sikre at vi kan bruke det her brennkammeret mange ganger. Gjennom hot fire-testing i horisontal retning, gjennom static fire-testing i vertikal retning, og gjennom flight. Jeg vet, kanskje vil det her kammeret se flight en gang til i fremtiden. Og det er jo et av kammerne vi har lagd som har holdt seg best også. Hvis vi skal sammenligne med fjorårets kammer, så er antageligvis kjølinga i dette kammeret enda bedre. Sannsynligvis. Og det har jo til og med overlevd The Incident, så det har, jeg tror det skal overleve denne flighten nå. De som vet, de vet. Ja. Men jeg tenker vi må ta et lite øyeblikk til å si takk til alle som har fulgt oss så langt. Jeg ser det er noen som har sett hvert eneste minutt av streamen i dag. Det er sterkt. Det er veldig sterkt, og det setter vi veldig stor pris på. So thank you to all that follow what we're doing out here, and we very much appreciate you taking the time to see what we do here at Tarva and Propulse NTNU. Can you please, for those who have followed the whole day, what was your favorite moment? Yeah. Was it the car chase? Was it the sheeps? The incident? What was the best content produced today? Please let us know. Please let us know. Yes. Da har vi et spørsmål fra Norstech, om vi kan si noe om planene for P27. Det er jo folk på øya her som har brukt litt tid av året på å tenke på det, og etter i dag forhåpentligvis kommer til å få mye mer tid til å fortsette å tenke på det. For det er jo medlemmer av årets prosjekt, Fossekall, som kommer til å stå ved roret på neste års prosjekt, Prosjekt X per nå, eller Prosjekt 2027. Og man kan jo spørre seg litt hva kan det neste trekket være. Det er jo kjent nå da at det er noen beregninger på høyde, gitt at man skal launche fra Tarva jamfør reglementet som Luftfartstilsynet har. Man kan leke seg med andre type drivstoffkombinasjoner, man kan leke seg med reguleringsteknikk av ulike aspekter.
det er ikke åpenbart hva neste steg skal være. Det vil i hvert fall ikke være en rakett som fer til 50 kilometer eller noe i den durna, for det går ikke helt knirkefritt for seg her på Tarva. Det gjør ikke det. Det er mye snakk på radioen. Ja, de har diskutert litt frem og tilbake og har bestemt seg for å gjøre det som heter å top off recovery-trykket. Så siden vi har vært så tidlig ute, så har vi fylt opp trykket i recovery-tankene. Og det har enten kjølt ned tankene litt etter det, eller vært bittesmå lekkasjer som har fått stått over lang tid, og da vil vi øke trykket litt grann i det. Ja, mest sannsynlig da er det altså at trykksystemet har fått stabilisert seg. Ja. Som du sier, ved at all gassen i systemet og rør og tanker og så videre har fått kjølt seg ned etter å ha utvidet seg en del av å bli fylt med veldig mye mer trykk enn det hadde når det var på ambienttrykk. Og da bruker ting å stabilisere seg litt med et litt lavere trykk enn vi hadde når vi fylte. Og da er luksusen av å ha god tid som nå, er å kunne etterfylle det. Og ikke minst når vi har de quick disconnect som vi har snakket om et par ganger nå. Jeg mistenker kanskje at vi har en video også av det vi selv er veldig fornøyde med, av quick disconnectene med en veldig god vinkel. Jeg vet ikke, Gaut, er det noen ting vi kan få på streamen nå? Ja, den skal være klar. Og vi har snakket mye om den både i går og i dag. I går, når vi gjorde oss klar til et oppskytningsforsøk, der så vi jo at det funket nesten perfekt. Vi måtte trekke den ene armen tilbake manuelt, men her ser dere på videoen at i dag låste begge to perfekt. Det er jo som å se Apollo 11-launchen i revy, eller Mechazilla sine, altså tårnet til Starship. SpaceX trekker seg, altså QD-ene til Starship trekker seg tilbake. Nå er jo ikke nå holder jo ikke vi her umbilicalene på helt til det siste sekundet før launch, sånn som de gjør på de store rakettene. Men de har jo gjort sin jobb. Da er det bare å få dem unna vei i vårt tilfelle. Så vi har noen action items på lista vår selv etter at N2O og N2 er fylt på raketten. So, we are waiting for airspace. Well, we still have a few steps left on our launch procedures, but the limiting factor now with regards to how fast we can do that is the airspace, which opens at 19:14 or 7:15 p.m. here in Norway. And once that happens, I have a strong feeling that the team will be ready with the rocket, and we will hear the countdown once again. Yeah. So you saw on the clip we showed of the successful activation or actuation of the QD system, quick disconnect system, that it looked like we had some fog on the camera lens. That was in fact because the camera we use for that angle is the same camera we used for that angle last year. And if you followed along last year, you know that camera got a bit toasty, which was why we lost the stream exactly at the point the rocket left the pad. So we had to do some more manual removal of the condensation on the lens, on the inside of the lens, but the camera is still alive and kind of has flight heritage. Jeg tenkte litt på det angående spørsmålet til Norstec og prosjekt 2027. Så kan jo jeg røpe at han som er prosjektleder for prosjekt 2027 er jo på Tarva i dag. Det stemmer det. Så vi kan jo være så frekke og prøve å etter en eventuell successful launch og et par år med han også. Det er jo Amund Rønning Lien. Han startet i Propulse i fjor. Så prosjekt Fossekall er hans første prosjekt. Men ettersom at Heimdal-launchen ble utsatt fra august til oktober, altså fra før han ble med til etter han ble med,
så var han med på hele launchkampanjen av prosjektet Heimdall, og nå får han da sin andre launchkampanje under beltet. Det hjelper når man skal stå ved roret for hva noe som skal skje neste år. Han jobber jo da på denne oppskytningsrampa, så han fikk jo ganske gode beskrivelser av hva som gikk galt med den i august, og var involvert. Der har vi Man of the Hour. Han fikk også da med seg mye av stegene som måtte til for å forbedre denne launchen til det som den er i dag. Og hva den er i dag er jo solid og robust, og vi er ikke bekymret for den i dag akkurat. Nei, den har allerede visst at den kan det vi krever av den, og bare ved å se på det som vi har sett i dag, den har vært opp 2 ganger, og teamet har ganske enkelt fått satt den opp og sikret den lenge før streamen har begynt begge gangene i dag. Dere var jo vitne til da de tok den ned. Så jo med deres egne øyne at det var en ganske grei og fin prosess. Så 13 meter lang en. Den skal guide Fossekall opp til en hastighet hvor den kan fly med egne means. Og da er den hvor høyt? Ja, 3 kilometer da, i dag. Det er det vi håper på. Vi kan ikke så mye høyere enn det. Nei, det er jo... Nei, se her. Da må vi nesten fortsette ut hit, da. Ja, det må vi snakke om. Så det dere ser her er tarva, med en rød strek som tegner opp faresoneområdet vi har stengt av. Om det hadde vært mulig å fjerne vårt kamera litt, da ser man hele grafen også. Yeah, so what we see here is Tarva with our safety zone marked as a red area. And on that map, you both see our launching point. And we see a smaller area on the southwest side of the launch point. And this area is the impact area estimated by our trajectory simulations. We don't know, we three don't know how many simulations this is, but it is, the rocket is going to land within that area with a 3 sigma confidence interval. So that's the level we're at with this joint preparatory work with the civil airspace authorities and aviation authorities, and yeah, they have some strict rules which apply to a lot of the activities that are rocket related in Norway. So it's a great insight and experience and learning outcome for the team members that interact with these government agencies on enabling this activity. So for the conduction of this mission itself, it's more or less only Propulse members with some aid from military on the island, and also the patrol boat, which we have seen a lot during this stream. But in the work ahead of a launch at Tarva, there's a lot of external actors that review our documents and present some rules and requirements that we have to confine with. And this time around, we got approval on everything. It was Stian Alseth, the chairman of this year's project, who was in the main seat of that in those tasks. And that has taken quite some time. It's like it was approved fully, not too far ahead of the team heading out to Tarva. But to have it ready before we go out to Tarva is also very nice, because then we can do final prep, knowing that all the bureaucracy is finalized. Så det er et spørsmål om hvorfor peker ikke raketten rett opp? Og det er rett og slett fordi vi sikter oss inn på en viss høyde,
Og den høyden vil vi nå med vinkelen vi har nå. Men når vi vinkler den litt ut i faresoneområdet, da har vi en større sannsynlighet for at raketten vil fortsette bort fra land og fortsette bort fra oss. Så det er rett og slett for å sikre at raketten flyr bort fra eller flyr i en mer kontrollert retning da, og er mindre følsom til vindendringer som gjør at raketten flyr en uforutsigbar retning. Ja. I år er det 75 grader de har satt opp. Det er jo et resultat av baneberegningene de gjør. De kjører jo, som Joachim har sagt, en hel drøss med simuleringer på ulike launch rail-vinkler, ulike headings. Og det vi ser akkurat i dag er jo det som har resultert i det mest komfortable landingszone, eller sannsynlige landingsområdet, gitt en rekke ulike vindforhold da. Ja. Og siden vi har så mye drivstoff i tanken, eller har så mye volum i tanken, da kan vi fremdeles nå ønske høyde selv om vi har vinklet raketten litt mer nedover. Ja. Så siden vi egentlig kan fly denne raketten til over 7 kilometer, da kan vi med drivstoffnivåen vi har nå lett nå 3 kilometer, selv om vi vinkler den ganske langt ut mot havet. Og grunnen til at raketten er designet for 7 og resultert på 3 er så enkelt som at det tekniske teamet i Propulse designet for 7 før de fikk responsen på at 3 var maks, som følge av baneberegningene som ble levert. Og her bor Ole. Hva er det siste ordet da? Jeg har bare klart å se BO. Jeg er ikke sikker. Kan det være Brom? Ja, men det hadde vært rart at det ikke er BR. Ja, det er BO du ser. Ja, Jeg tror det står Ole Boom der, ja. Ja, det kan... Ole Boom, ja, det må være noe sånn militær Det running gag. Ole Boom i stedet for Ole Brom. Det har du nok rett i. Det er tross alt en passende nok ganske gjennomskutt av nettopp F-35. Ja, Ole Boom det kan ikke være store karen hvis den fremdeles bor inne her. Da har han dodged the bullet. Da har han dodget bra. Det er ikke alle som har bommet på kassa i hvert fall, som man ser. Så vil jeg bare en liten oppdatering fra sambandet. Utifra hva jeg kunne forstå, så holder de nå igjen med å begynne oksfilling til klokka nærmer seg 5:07. Rett og slett for å ikke la oksen stå for lenge på før vi har klart luftrommet. Ja, og ifølge windy.com, da er det veldig lite skydekke når vi nærmer oss oppskytninga, vår åpning av oppskytningsvinduet igjen. Mine meteorologiske ferdigheter er også enig med det, altså. Det er godt å høre. Det ser bra ut. Blå farger over oss. Den raketten her har 3 kamera som peker radielt ut i hver sin retning i en equally spaced kronemønster, og det vi forhåpentligvis skal få er også da live sendt den her kamerafeeden fra et av de kameraene ned til utstyret vårt her på bakkene, sånn at vi klarer å se de her skyene vi snakker om fra en litt annen vinkel. Så det blir veldig artig, og uansett om vi ikke får det dekt på sendinga i dag, så vil jo vi kunne hente inn det fra raketten igjen til å snappe ut SD-kortene som er i de her kameraene etter den har blitt recoveret. Gitt at den flyter og lar seg hentes inn av patruljebåten. Så da er jo alle anbefalt å subscribe på YouTube-kanalen, for da kan dere få varsel når det legges ut flere YouTube-videoer. Absolutt, og ikke minst, nå er vi 216 stykker som ser på, men vi har bare 82 likes på videoen. Så gjerne lik den, hvis dere liker det vi gjør her. Og da er det større sannsynlighet for at flere som har lyst til å få med seg denne raketten fly, også får opp videoen. Så kan jeg røpe at det er jo nå det skjer. De andre gangene har bare vært oppvarming. Det stemmer det. Tenk at hvis du hadde launchet på det første forsøk, så hadde du ikke fått denne fine tracking-shoten som Markus leverer med jiggen sin av patruljebåten som kjører med
ikke sitt piratflagg, men et rødt flagg. Og i tillegg til blålys som er montert på toppen av den her, så skal det være ganske lett for personer og båter som ikke er velkommen i feltet til å skjønne at båten her, den prøver å fortelle oss noe, og da spiser vi ørene. Hvis ikke så kjører den mot deg i full fart med fullt av gutter på planet som ser seriøse ut. Og hagestoler. Og noen hagestoler som de skal sette seg i og slappe av etter de har avskjært de her båtene. Så, det ifølge streamen er jo 20 minutter igjen. Det ser ut til å være sånn høvelig riktig. For da er luftrommet åpent, og da skal nå vi ha rukket og gjort oss helt ferdig med drivstofffylling. Der fikk vi dårlige nyheter, gitt. Vinduet Ikke så dårlig. Nei, ikke så dårlig. Nå tar du og jumpscare gjengen her. Beklager det, folkens. Pust med magen, men vi har fått utsatt vinduet til 1930. Det er nå antageligvis noe aktivitet da, som har dratt ut litt lenger enn tidligere antatt fra Ørlandet. Jeg ser at det er et fly som er litt forsinket, så Ja. det er sikkert det som skulle lande skal vi se, det landet litt forsinket ser det ut som, så det landet 7:30. Så det er sikkert det flyet vi venter på. Da drøyer vi nok oksfyllinga litt grann til. Det diskuteres over radioen nå, men det ville jo vært naturlig. Men ser det jo på flightradar nå faktisk. Tok av fra Gardermoen for 2 minutter siden. Så det er nå på vei. Det er på vei, det er litt sent. Det skulle ha tatt av i over 6. Akkurat nå er det flyet faktisk lavere enn det Heimdal forhåpentlig skal være. Ikke Heimdal, men Fossekall. Fossekall var i hvert fall lavere enn Heimdal, det kan vi si med sikkerhet. Så får vi se kan vi hva Fossekall leverer her nå. Stemmer det. Så utsatt med et kvarter. Yeah, so we still we need to delay the launch by a few minutes since we have some delayed traffic going into Ørland, and therefore the airspace cannot be cleared until 19:30 local time. So in 35 minutes. Med det kanskje vi skulle tatt en siste liten strekk. La oss gjøre det. Myggspraypause. Yes. Vi holder på å bli spist opp av knott her, så det er kanskje lurt å få flyttet litt på, så ikke de tilkaller hele slekta.
Da vi kanskje tilbake. Så en liten pause fra oss tre som sitter her i Vakre Tarva, Kabinen. på Vakre Tarva, og blir spist opp av knott. Der Simen har vel en mellom 20 og 30 knott på beina as we speak. Jeg leste noe artig om knottlignende dyr her om dagen. Ja, fortell. De tiltrekkes svarte overflater på 90 grader, eller 0 grader horisontal eller vertikal. Så det er kanskje ikke tilfeldig at det buksa de tiltrekkes, og den horisontale delen av foten her. Det Science. mening, det. Den observante seer så vel i stad at jeg holdt opp flight radar menyen til det flyet som vi venter på, fra Oslo lufthavn til Brekstad, a.k.a. Ørland. Og det ser ut som at det flyet bruker litt lengre tid på transiten enn det som vi opprinnelig tenkte, så det er 45 minutter enda til den blir å land. Vi får se. Har vi hørt det siste fra Ørland direkte, eller? Ja, vi skulle undersøke, men jeg har ikke fått noe ut av radioen enda. Nei, så vi er i kontakt med Ørland flystasjon for å få bekreftet oppskytnings... eller om luftrommet er våres klokka halv, eller ikke. Ja. Så derfor har vi ventet med å begynne fylling av lystgass, fordi vi vil være garantert at luftrommet er vårt, når vi har en tank med lystgass som kan stå og koke hvis den får lov å stå for lenge. Det er vel strengt tatt en hold vi er inne da, på mange måter, for nå ser jeg jo timeren som tikker ned fra 10 minutter. Der har den holdt deg på 15. Perfekt. So we're still waiting for an commercial aircraft to bring its passengers to the closest airfield here from us, and thus the airspace will not be ours until this plane has landed. And the latest flight radar estimate is 40 minutes from now. We are awaiting confirmation via mission control if the tower has any updates on when we can utilize the airspace, but as of now, flight radar is perhaps the best estimate, 40 minutes from now. For the keen-eyed of you who were here last year as well, can maybe remember that it was a similar situation at one point. I actually think it's the same kind of plane from the same kind of company, so that is a bit ironic 1 year later. Yeah, and it's most likely transporting employees of the Air Force base, because I have for sure never flown a DAT airline flight before. I haven't either. I see that that's the only thing that lands at this airfield, at least according to flight radar, so yeah, putting 2 and 2 together. Yes, but the weather is still quite nice. The change in weather that we have now from earlier today is that the wind has subsided almost completely, which has brought these lovely creatures of Mother Earth to us in great numbers. It's these small mosquito-type creatures. Luckily, our marketing lead, Philip Drage, the rolling R, can be hard for some people, has brought some mosquito repellent, so that's what we topped up with during the break. Yeah. Called black fly in English. Black fly. Yeah. Yes, so the team is more or less waiting simply for the plane to land. Not more or less. That's the only thing we await. There is, we are ready, and you can see the rocket is still standing and ready. So this is only a wait for the airspace clearance, not the aerospace clearance as you see on the screen. Nonetheless, you get the point. We have clearance. We do not have clearance to conduct aerospace activity. Exactly. Maybe that's what they thought. Yes. So that is correct. We have some insider info from a local source called Rune. He says that the DAT is the passasjerfly of this part of town.
It's a Danish company which flies between Oslo, Ørland here, Evenes, and Røros of all places. So for those who know the Norwegian smaller, wouldn't call them towns necessarily, but smaller places, this is the airliner for you. And corrected. Right. What else? Well, we're still waiting for an official airspace clearance time estimate. We only have the ones we have. Det har blitt utsatt til 8. Okay, so now we got it. I hope you all heard that it will be at 8. Så fram til klokka 8, det hørte kanskje dere norske seere. So this, as we hypothesized here as we waited the confirmation, the clearance has been moved until 8 o'clock. So that is in 27 minutes we get the airspace due to a delayed plane. There is a question about what happens if there is another issue. That's a good question, and if we don't launch today, we still have tomorrow as well. So then we will fix issues if we have any of those, and that is the reason why we scrub. And then we will come back tomorrow with the same stream and launch tomorrow instead. And someone said, please notify Tim Dodd. That would be very nice. Please do. If you know him personally, that would be even better. And the window is until 9 o'clock. So if we get the airspace at 8, we have 1 hour. The flight is only for a few minutes time. I think it's 2, if I'm not wrong. Something like that. Yep. So when we are in the air, it won't take long. So we will be ready for the window at 8, and then we have an hour to conduct the launch attempt. There is a question from Freider Fløan, for me specifically. Freider was the stream host for all of the streams last year, so a person many of you might know from here, but also a lot of other things, as he is a very driven and hard-working student. He asked about what the difference, the biggest changes from Fossekall and Heimdall, which was the previous rocket that launched from Tarva. We can all answer that, I think. But in the shot you see now, you see one of the bigger changes, which is the quick disconnects, the arms connected to the rocket, which enables us to fill and disconnect our fill lines remotely, which makes it easier for us to conduct a safe filling of the rocket, since after all we are filling it with nitrous oxide and nitrogen gas at high pressures. So that is a great safety improvement. We also have a rocket that is a bit shorter and 23 kilograms lighter. This is quite a lot in our scale. It is a reduction of quick maths. 20%. 20%. No, it's not quite that much, but it's 1/6, right? So about 15 to 20% reduction in dry mass, which is mass before propellant, while we have a larger propellant tank volume. That combination ensures that the rocket can have a higher apogee. But as we have said a couple of times, we are not able to reach that apogee due to regulation constraints. Someone has asked what is the gray. There are, of course, several differences. Do we want to discuss more of them? We should maybe mention the difference or upgrade to the
avionics system. Yeah. There's a lot of upgrades in the avionics system. Where we've, at least for those of us who are not really deep into avionics, the system has now been upgraded to and I still can't remember the name. Distributed network. Distributed running on network, yeah. CAN-bus. Which is closer or similar to what is used in modern cars, where instead of having one big heart or brain communicating through to every small chip in the rocket, there is more like one whole cable that goes through everyone, and the signal knows where it's supposed to go. We have some pictures maybe that can illustrate this even better. But in fact, that is one of the reasons why we had one of the issues we had from yesterday. It was not the reason for the scrub, but that is one of the issues that has been fixed. That is more of a isolated issue to having a distributed network where we had a connection issue, which proved difficult not only for that singular connection, but it also developed some issues downstream, as we couldn't contact either of the boards that we were connected to. And while we wait for the man behind the wheel in the stream car to pull up some pictures or videos of the internal structure showing the avionics systems of Fossekall, also mentioned that this year also the team has cooked together our very own radio. Yes. Because that's something we ended up doing this year to transmit the telemetry and also send. I'm sure it's possible to send some signals, numerous signals. That's how the mission control communicates to the vehicle. The arming of the rocket, or rather the activation of the igniter, is not done by the mission control. That's done by the pyro team, which is a bit closer to the rocket, because that's a copper wire that runs all the way from where they're standing and to the electronic match, which failed last attempt, or yesterday rather. Yeah. This time around, it will hopefully not fail. It's not necessarily in our hands, this fate, but we have tested numerous equivalent parts today, and they have been successful. So the radio can actually be seen here as one of the two. I believe it's the one with the red here. Yes. You can see some radio antennas pointing out in bronze color. Also have a flight computer, off-the-shelf flight computer, and a lot of blinking lights. A nitrogen tank or composite overwrap pressure vessel in black, where we have the nitrogen used for separating and activating the recovery systems. And it's inside of this recovery module that we had some valve issues, which we have talked about numerous times. This is a bit further down on the rocket. The tank on the very left side here is the composite overwrap pressure vessel for the propulsion system. That is incorrect. Sorry, I was looking at the wrong screen. I looked at the comments, so I was a bit, my bad. Yes, and it serves the same purpose as the one we saw previously. Contains high pressure nitrogen, which we use as a working fluid for different purposes. In this section of the rocket, it's used for pressurizing the propellants, such that they flow the right direction when there is 20 bars chamber pressure for this year's. That is chamber. correct. Yes, and it's tight packed. The internal structure from a mechanical standpoint comprises of U-shaped or cross section of U for the beams, and also a range of sheet metal parts, which has resulted in a quite stiff structure. It's not load bearing in the sense of transmitting the thrust of the engine throughout the rocket. That's the airframe and the propellant tank, but still it's rigid, and that's the motto of the internal structure team, to stay rigid. They have achieved that, and it's black because it's anodized aluminium, and that's chef's kiss. Is that the one way to put it? Yeah. Not only is it rigid, it's also aesthetically pleasing. Absolutely, and before I get more distracted by being
half a minute behind on my Mac. We have quite a lot of questions. I should mention one thing before we continue. We have Go ahead. entered the Oxfill stage. Så vi har startet fylling av lystgass, men vi tar noen spørsmål før vi går videre. So regarding the avionics, we have gotten a question from Sigurd Marm Hansen, a previously Propulse member as well. He asked, what is the gray, looks like a taped fin or the like, pointing out from the rocket on the opposite side of the launch rail? And that is the raceway, which is the a cover for the avionics cables going from the aft to the forward part of the rocket. So since we have a coaxial tank, we don't have the internal space through that area of the tank to also have the cables going through it. So therefore we have installed the cable on the outside and mounted an aero cover over it, which is also produced in-house. The next question is, if it landed in the water, wouldn't the onboard electronics get fried, Daniel? Inside of the rocket, it was maybe possible to see it in the footage from before, but there are boxes for the electronic devices, so they are supposed to be waterproof. Yes, they have. It's printed. I don't know what method or material, but it's at least printed, and it's a lid and a box, and in the interface between the two, there's an O-ring. And the vice chairman of this year's project, Magnus Indrevær, has actually tested it himself, just because he wanted to do that, and it was watertight to some degree. So hoping to not fry them, but there's still a chance. But either way, they have done their job by the time of hitting the water. Yeah, and we are also shutting off everything we can before impact to reduce the chance of destroying everything. Someone asked if it's actually a shrapnel blast pattern in the old container behind you, or behind us, and that is actually one of the containers that are a target practice for the F-35s that normally rave around these areas. So in previous drone shots we have had here, you can see that we're actually more or less in the bullseye of the impact or the training area for the F-35s, as you can see here. So that is just one of many containers that acts as target practice normally. Let me see. Oh, we're hearing some. I might have reacted in a way that might have shocked some of you, but there are seemingly some orcas swimming close to the patrol boat. Orcas. They are outside of the danger zone. Yes. Check. Then they don't have to swim away. So, yeah, they are in the clear. So there are orcas. It's a good fishing area for both humans and orcas. Yeah. And I forgot to mention that the raceway is also taped with speed tape to reduce the airflow underneath the raceway and where it could possibly build up with overpressure and load the raceway and the cable itself. Yes, and the tanks do have a layer of plastic or polymer insulation foam, which is taped with gaffer tape. Yeah. It will be removed after a set amount of time after propellant fill. It's just there to reduce the boiling or temperature increase of the nitrous oxide, as we prefer to have it in liquid phase. So one more question, and then I think we can do an overall update on where we are in the process. You guys have built a lot of launch rails over the years. Any big lessons you have learned?
That is a good question. And you can talk a bit about what happened last year, Daniel. Yeah, for the project Heimdall was when we last tried to launch a rocket. On the screen now, I think we see the Orcas. Orcas detected. So Where are they? it's quite far out and zoomed in with the drone for the picture in frame now, but it is seems to have quite stopped. far out. Yeah, We cannot see it from the island, I think at all. it's on the other side of the boat, I think, Simon. I just saw an orca with my own eyes. De er rett. Så da ser vi etter disse spekkhoggerne da, som har kommet inn som tilskuere. Markus! Markus! Ja, du er på saken, ja. De er rett attmed pålen som steker opp der. Cool. I've never seen an orca. Neither. Ja, skal vi ta litt grann til om railen da? Fortsetter vi på norsk? La oss Skal vi se her. Ja, kjør på med rail. Da var det første gangen vi fikk testa en oppskytning med en rail, var jo da i fjor sommer. Det er ca. et år siden nå, ved da prosjekt Heimdall her ute på Tarva. Da hadde vi en ikke successful ignition først, og så litt senere i uka så skulle vi heise raketten på nytt, og da hadde vi en strukturell feil da, eller en structural failure på engelsk, hvor rett og slett railen knakk på godt norsk. Ja. Så en av de tingene vi har erfart er at først og fremst om man ikke ser så tydelig, men vinsjen i seg selv er veldig viktig. Når man ser en oppheising av årets rail, og dermed også railen som ble brukt til å launch Heimdall siste år, da ser man at det er en person som bare fint klarer å rulle den opp, og det er altså fordi at vi har et ganske robust system. I tillegg er mye mer av rammen nå custom, så det er flere stålkomponenter som sørger for at vi mer presist klarer å stille inn vinkelen på oppskytningsrampa. Ellers da har vi bare flere wirer, og generelt er bedre lasttilfelle, så altså fordelinga av lasten, som gjør at hver wire gjør mindre arbeid, og rampa i sin helhet ikke er belastet på samme måte som det var siste sommer. Det ryktes at vi har spekkhoggere på skjermen nå, skal vi se de akkurat. Orcas on the screen. While we enjoy the view of the orcas, or killer whales, as they are also known as, I can say that the plane that we are waiting for is around 10 minutes away from landing. We are aiming for a launch attempt closer to 20:00 or 8 p.m. o'clock. Yeah, so 20 minutes left. Let's do a quick update on where we are on this launch attempt. Yeah, so we have filled pretty much everything that this rocket needs to be filled with, except for nitrous oxide in liquid form used as the oxidizer. And the reason why we are waiting is we are actually now filling. We are filling. Very good. So we're not waiting anymore, and that is because the plane is closing in, and we want to wait. We don't want to have the rocket sitting too much with a full tank of nitrous oxide on the pad unnecessarily, because that results in a boil-off and reduction in propellant, and thus burn time, and thus apogee. So instead, we have waited, and we're closing in on the opening of the window. We have nitrogen in both of the two tanks that we talked about earlier, and we have the fuel, ethanol, on board. And when the nitrous oxide is topped up, next steps are to insert the igniters. And when the plane has landed, igniter is in, that's when we go for the no pole, which yesterday resulted in us counting down from 10 to 0 without a flight. But today
we hopefully will see a flight when the timer or the callouts turn to 0. Yes. Do we have more updates, Daniel? To go into the nitty-gritty, we have started to get a cold nitrous oxide tank on the rocket, which indicates that we have liquid in the tank. That's a good sign. The pressure is also building at a steady filling pressure, which is important for the metning of the fluent. Saturation of the fluent, thank you. And we have also gotten grader i bunnen av oktanken og 15 grader i toppen. Vi har minus 19 grader i fueltanken og minus 14 grader i oxinjektor. Over. And that was my last point. The temperature in the oxidizer part of the injector was now minus 14 degrees centigrade, and that is about where we want to be. A bit hard to judge. I don't know, maybe it's already fluent there or just really cold gas. I think we're still in gas phase in the injector now, but probably, but yes, it is in a higher pressure until it gets to the ox manifold. It may just be cold because of the expansion of the gas. We now have 17 more minutes until the airspace opens. We're getting closer. We are indeed getting closer. The plane is now landing in 7 minutes. So if we're lucky, maybe we even can get the clearance a little bit before. Of course, now we're already filling the oxidizer, so now we're possibly targeting earliest at 8 anyway. På skjermen nå så ser vi jo båten vår, recovery-teamet vårt som ute, og det ser ut som de følger disse spekkhoggerne sørover ut av sikkerhetsområdet. Så hvis vi har skikkelig flaks, så kan det at vi får på enten litt før eller litt etter en eventuell oppskytning. Noen kule videoer fra dem. Ja, dere må huske å filme Jakob og Co. For hvis dere får noen spekkhoggere på kloss hold, som det ser ut som nå. Det kommer opp snart, jobber med saken. Så kommer, Jobber med saken. Og i mellomtida har vi fått en kort applaus til de som har mekka bra stream. Og det synes jeg skal gjentas i plenum. Så takk til både Gaute, Philip, Kasper og Frikk, som har gjort en iherdig innsats for å få alle ledd av denne streamen til å være så bra som det er. Og ikke minst da har jo de to krigerne her jobbet bra på både streamen i fjor og nå. And now, for English listeners, the orcas or dolphins, we are now, whales. Or whales, we are now really not sure about the species we are chasing, but they have left the danger zone and are continuing to travel out. They, of course, complied with the instructions of the patrol boat and have been escorted out of the danger area. Ooh. It's a good day to be out at sea. Really wonderful sight. And there is a question about if there is an issue today. Can it be fixed? It has to happen. We have seen some quite rapid troubleshooting this week, but I have some doubts that they can troubleshoot whatever might pop up in the time that we have left, because it's currently 7:45 and the window closes at 9, and a launch attempt might take a few minutes beyond the 8 o'clock, regardless of the outcome. And if it's like we saw earlier today, that the rocket has to be taken down to fix the issue, no shot for additional attempts today. But if there's a simple igniter failure, there might be a chance to add a new one, or and who knows, maybe there will be some options to extend the launch window, but that's not in the plan.
But we have a quite similar launch window on the beginning of tomorrow as we have had today. We have to leave the island at around 4 p.m. tomorrow, so there's a bit of a limited window tomorrow. Skal vi spille av Norstec sin fine sommerhilsen? Kan jo det. Så den kommer kanskje ganske fort nå, og trenger ikke så mye introduksjon, annet enn at det er Norstec sommerhilsen. Ja, vi fikk en fin hilsen fra Norstec, som en paraplyorganisasjon for romfartsrelaterte tekniske studentorganisasjoner fra hele Norge. Så snurr film. Nå må du følge ekstra nøye med, for 2 av verdens fremste rakettlag skal ha oppskytning veldig snart. Kjære Propulse NTNU og Portal Space, hele Norstec med dere. Vi Ignite vil ønske dere masse lykke til med oppskytningene, så krysser vi fingrene for at det blir en fantastisk og vellykket oppskytning. Masse lykke til! På vegne av Eclipse vil jeg ønske alle Norstec sine rakettforeninger masse lykke til med sommerens launcher fra både Tarva og Utsira. Kanskje en ekstra lykke til Propulse og Eclipse, som i disse dager driver og launcher fra Tarva. Jeg skal følge med på stream og ønsker dere masse lykke til. Alle vi i Astro ønsker både Propulse og Portal masse lykke til med oppskytningene i år. Dessverre så kommer vi aldri oss ut av lesesalene, men neste år så lover vi også en launch. Orbit ønsker dere masse lykke til. På vegne av US Aerospace ønsker jeg Propulse NTNU, Portal Space masse lykke til med oppskytning denne sommeren. Vi skal følge med, og vi skal heie på dere. Lykke til. Interstellar UA ønsker Propulse og Portal Space masse lykke til med oppskytning denne uka. Og fra hele Norstec, masse lykke til på Tarva og på Utsira. Vi ekstremt stolte av dere, og takknemlige for at dere en del av det her utrolig unike miljøet vi har i Norge. That video seemed to have brought the weather gods out of their sleep, because when we look up now, there's blue. When we look to the left, there's sun. When we look to the right, there's a plane that has just landed. Check, check, check. So we're closing in. The countdown timer is still representative, I would say, as we have not gotten recent confirmation regarding the airspace nor the status of the nitrous oxide filling. But as we can... Yeah, if this sequence of filling nitrous oxide is completed now, we can for sure say that we have come longer in our procedures than we did at our earlier attempt today. I'd say we're already beyond that point, as we are able to control our filling valves with the precision that we need. The sun is showing up at the right time. You see it from this beautiful angle, and when the nitrous oxide filling is complete, these quick disconnects will do just that. Disconnect quickly and lock into place such that the rocket can launch without a hitch. Så da sitter vi her bare og venter. Vi regner med å snart få luftrommet klart for oss, og av det jeg kan høre av oksfyllinga, så nærmer vi oss også slutten der. Vi har en kald tank. Både fuel og oksiden er kald. Injektoren er kald, under minus 20 grader, så det er et veldig godt tegn. Og vi har et godt metningstrykk i tanken, så nå kan ikke jeg si nøyaktig hvor mye væske som er i tanken, men det er et tegn på at det nærmer seg. Så det ser vi... Nei, de har isolasjon på enda, så det er vanskelig for oss å se noe nøyaktig om det. Det er jo en lastcelle i bunnen der som skal gi noen målinger. Jeg vet ikke om de har nevnt noe om det på sambandet, men det er i hvert fall 15 kilo de har sagt i forkant at de ideelt vil se. Men lastceller er veldig sensitiv for forstyrrelser, så de tar den ikke bare med et knippe salt, men en bøtte med salt, har de sagt over radioen. Så det er noe frostlinjer som er den sanne indikatoren. En god indikator i hvert fall. Så vi får se når
de kloke hodene nede på padden og på Mission Control har bestemt seg for at her vi sannsynligvis fylt nok. Så kommer de etter hvert til å fjerne denne isolasjonen, og vi kommer til å se den frostlinja, som gir en god indikator på hvor vi ligger hen. Hva tenker dere? Skal vi ta et par minutter og rydde litt bord? Ja, vi kan gjøre det. Da kan dere nyte utsikta litt, og da vi snart tilbake.
Da vi tilbake, og det ikke skjedd mye annet enn at vi har reist oss opp. Og vi nå ser padden, hvis Daniel flytter seg bitte litt, da ser vi padden rett der. Og nå har vi vært igjennom den preliminære go-no-go, som betyr at vi sjekker om vi foreløpig i en situasjon der vi kunne ha launchet. Så vidt jeg har hørt, da de som har blitt spurt har sagt go. Så nå venter vi først og fremst på at vi skal bli ferdig med fylling av lystgass og sette inn vår igniter. Så det som... Til pad lead, vi avventer melding fra deg for å gå videre med checklisten. Over. Så det vi har hørt da, mens... Vi har sluttet fylling over. Da skifter vi mot viewen som viser oss raketten nedenfra, for det høres ut som at de klart til å begynne å avslutte fylling, som vil resultere i at fyllesystemet trekker seg unna raketten. So now the QDs will disconnect from the rocket really soon, because the oxfill is complete. And then we will enjoy the view. The T-minus might need a brief update. 8 seconds away, states. Så sånn det ser ut nå da, så sannsynligvis fyllinga av okstanken ferdig. Vi har fått en preliminær go fra vannet, altså sikkerhetsområdet i vannet ser bra ut. Vi har fått en premilitær go fra lufta, så det ser også bra ut. Og vi skal nå gå videre med våre egne prosedyrer da. Det behagelig å vite at nå det i våre hender. Det stemmer det. Været ser bra ut. Det greit lite skyer over raketten. Det et belte med skyer rundt oss. Ja. Men det ser ganske greit ut i området vi skal ut og fly snart. Philip Drage var litt redd i stad for at sola... Der poppet de av og låste på plass. QCs popped out and locked both of them. That's a good view. Det vakkert, rett og slett. Første gang Propulse har hatt det, og nå har det skjedd 3 ganger på rad. Vi ser, as you see in the top most QD, there is still just a rope, which is there to manually assist the QD in locking out, which we do not need now, as it locked in place automatically. This was the first year we have had this kind of QD, and now it has worked almost perfect yesterday, and 2 times it has worked flawlessly. Shout out, Melissa. Good job. Shout out. Yes, as I was saying, Philip Drage, our marketing chief and drone pilot and everything man, he was a bit afraid that the sun that we saw previously just 15 minutes ago would completely destroy our slow-mo footage view, because it was right in the view, taking all of the attention away from our beautiful rocket. But now the sun has set behind some clouds, and regardless of that, despite of that, we still have open air in ahead of us or above us. So perfect combination. It's more or less a perfect combination. So the slow-mo footage of this rocket launching might turn out as good as can be. So now the connectors have disconnected from the rocket, which means that the rocket is on its own, except, as you can see, we have the pad crew ready to insert the igniter. Otherwise, the rocket is ready for flight and has been filled with both the fuel, the nitrous oxide, and the nitrogen gas for the flotation separation system and the propellant tanks. Indeed, the rocket is ready, as the song has it, for those who knows that song. Så på padden nå så ser vi akkurat et bilde av en rød Tesla. Det en bil som skal ta det av pad-crewet som ikke pyroteknikere, og kjøre de vekk i en trygg avstand.
pyroteknikerne skal gjemme seg bak en ås og komme seg i en sikker avstand de også, men nærmere enn noen andre får gå. Og der skal de kjøre siste go, no go. Og så har vi en nydelig nedtelling å se frem til. Og som nevnt en gang før, da ikke 8 sekunder den tiden som igjen, men vi veldig nært. Været ser bra ut. Control, kan vi få en sjekk på burn wire? Over. Ja, og nå tar de en kontinuitetssjekk Burn wire på det her kritiske hardwaren i igniteren våre som skal brennes av denne faststoffmotoren som vi har stappet inn i thrust chamberet. Og når den brent av, så åpnes ventilene. Og da begynner raketten å fly, så frem til at igniteren har holdt seg på stedet hvil inni motoren, selv om den har begynt å brenne, som vi har slett litt med noen tidligere år. Og det betyr rett og slett at vi farlig nært det som vi alle her for å se i dag. Så det et passende tidspunkt å dele streamen med dem dere tror kan synes dette grei underholdning. Jeg så Herman Flesvig på Insta-stories har postet at han har vært så gira på å skjøte opp vanntrykksraketter de siste uka. Så Flesvig, det bare å komme seg på. Ja, Kanskje Sigurd shoutout. Kanskje han skal spammes med links til launchstreamen, så at han får se hva for noen organisasjoner han kan bli en del av neste år. Aldri for sent å bli NTNU-student. Nei, ta opp et lite årsstudium eller et lite emne innenfor Nå kan vi se at en del av pad-crew har allerede kommet opp for å ha launchpadden. Og nå må vi sikre at raketten clear for Daniel sin kropp. Ser vi den nå? Pek ut den, ja. Tror den rundt der, ja. Så du trenger ikke å gjemme deg bak Simen heller. Ja, det bra. Det veldig bra. Det fint å kunne se den både her og fra kamera som står nærmere. Både her og både der. Yes. Så nå vi i den siste fasen, som sagt. Og jeg kan si selv at jeg veldig spent, og jeg har ikke vært mer involvert med dette prosjektet enn å ha vært mentor, så jeg kan forestille meg at gjengen som kommer opp nå, gjengen som fra før, gjengen som sitter på tilskuerområdet, og ikke minst gjengen som nede på pad, i tillegg til de som ikke kunne være på Tarva denne uka. Alle sammen sitter med hjertet i halsen. Med god grunn. The heart in the throat, as Joachim said. The tension can be felt. The hard-working teams from the pad crew, assembly crew, they are all gathered up here at Mission Control. The only team remaining down at the pad is the technicians, and it seems like there are maybe a couple more beyond that also aiding in this process. They are placing some great care in the process right now because, of course, they want to conduct this in a safe manner while being next to the rocket, but also ensuring that the volatile components that are responsible for lighting this rocket is not damaged in any way. Because we need those to work. Yeah, so the previous radio call-out was that the mission control verified that the continuity of the burn wire is intact, which means that the wire that sits over the igniter inside of the burn chamber is connected correctly to the engine control unit. Which means that when that wire loses continuity, or means that it's burned by the igniter, that is the go signal for the propulsion system. Of course, even if we lost continuity now, we would not be ready to launch because the rocket is still in a safe state. So we haven't pressurized the propulsion tanks yet, which means that we still need to increase the pressure in both the ethanol and nitrous oxide tanks in order to initiate the starting sequence of the engine. And that is only something we do when everyone are at their launch positions. So we still have some minutes to go. But as Simon said, we are taking great care in doing this correctly.
taking it slow, and we have a lot of respect in the forces we are dealing with, which is why we take the necessary time to be completely ready for a launch like this. Yeah. And through my binoculars, I can see not only a good amount of spectators who have gathered by the other tower here at the shooting range, but also in the background, I seem to recognize that ship that is sailing steadily towards our down range area. It's the same boat as the patrol boat cut off in this video that you saw earlier today. There's 45 minutes left of our launch window, so I'm sure they can wait until we are done here. Yeah, and important to say, they are still outside of our safety area. Yeah, if not the patrol boat, which is coasting or just tugging along down that way. Maybe we can capture it briefly for the stream. If they would have been inside the area, that boat would not have been staying that still. They are on alert, full alert, to ensure that any uninvited vessels are inside of our touchdown zone. Should we do a final check of any comments? Since we have some minutes left to go. Yeah. Let me have a look. Så mens Joakim blar opp kommentarene, så kan vi ta en kort gjennomgang av hva som skal skje da, på norsk. Det som skjer nå er at de plasserer det som heter denne broomstick-igniteren, som er selve startskuddet til rakettmotoren. Og når det er gjort, så flytter da hele crewet seg vekk til sikker avstand. Og vi går inn i det som heter pressurize. Da setter vi trykk på propellant-tankene våre, og så setter vi denne engine controller uniten, hjernen til rakettmotoren, klar i armed state, så den er klar til å få beskjed om å begynne. Og så, når vi da tenner denne pluggen, så tenner vi et bitte lite gnist med denne i-matchen som feilet i går. Den vil så tenne denne lille faststoffmotoren som det heter, og de flammene brenner da over denne... Oi, nå glemte jeg navnet her. Fyll meg inn da, gutta. E-matchen brenner over burnwire. Som tenner igniter som en faststoffmotor. Og det siste de sa nå, at de straks ferdig med å sette inn igniteren, dit at det eneste som gjenstår for dem å gjøre, er å ta av isolasjon fra den drivstofftanken. Det er altså det svarte skumbaserte teppet som de har gaffateipa på en tredjedel opp på raketten. Og da kan vi forsøke å se og gjette oss litt til. Isinga på utsida av raketten vil gi en tegn på hvor mye vi har fylt. Drumroll, please. Den ser peisefull ut, den. Den ser full ut. Så da... Det ser kjempebra ut det der også. Det ser meget, meget bra ut. So, as you can see, the isolation of the tank is now removed, which means two things. One, we no longer manage the amount of boil-off because we now have a more direct access to the atmosphere from the Ox tank. But since the Ox tank is the outmost tank in the coaxial tank, we also can now see the approximate level of the nitrous oxide in the tank as it now freezes, or the condensation on the tank freezes to the level we have liquid. Yes. Again, this is the time to share this. This is the time to share the stream with friends, families, even foes, because I think everyone has a benefit of seeing a student-built rocket launch in this beautiful scenery as we have around us here at Tarva. And you can see we don't have that much time. So 3 minutes. I would say you are past the point of going to the toilet. Yeah, that's as you discussed last year. So now stay put. We are there soon. Igniter inserted. They are moving away from the pad.
Yes, we have a lot of supporters in our comments, one of which is Portal Space, another student research and development rocketry group from Oslo in Norway. They are also on an island in the beautiful coastal scenery in Norway called Utsira, aiming to launch their bi-liquid rocket next week. So if this stream was something that was entertaining, I'm sure you can check a similarly entertaining stream from those guys in not too far. While distant future. Simon was talking luck. there, the pyrotechnics were jumping off the red Tesla and get in position. Så nå hørte vi nettopp at hele fyllesystemet som er på bakken, som er altså støtteutstyret for å få raketten fylt og klar, er nå tømt for diverse drivstoff og trykk, som betyr at vi nå er sikret i området rundt raketten. Ingen er i nærheten av raketten, og igniteren er plassert i raketten. Så da skal vi snart høre at vi skal gå inn i pressurization. We will soon enter pressurization mode. Og vi ser at den Teslaen er på vei tilbake. Så vi venter og ser om det er noe de har glemt. Kanskje det er rett og slett der den skal stå. Det kan fort hende. Det er i hvert fall der pyroen slippes av. Ja, og de står lenger unna enn pyro, så de er fremdeles innen trygge. Har du en vy av pyro, Markus? Kan vi skifte til pyro-shotten? Der er pyro-guttene. Now we can see the pyro guys running. Just a quick warm-up before the celebration, which consists of jumping up and down. It's important to have your pulse a bit elevated for those jumping jacks. And yeah, the pulse is already elevating for people standing still as well, so I can only imagine the heart rate of the person running now. Yeah, we can see the crowd beside us here. They're quite tense. As is natural. Of course, I can feel it myself. Yes, me too. Just waiting for my my watch alerting me of a high heart rate again, like yesterday. There we have it. Oh, now we have a shot of the pad. Look at this backdrop. If you go a bit down, we can see perfect. Then we can see it above the interface we have for the rocket. All right, closing in. Trykket i oppstanken over. Mission control til pad lead. Trykket er nøyaktig 17 bar over. Pad lead til mission control. Then we're ready to pressurize. Mission control til pad lead. Det er mottatt. Vi trykker nå over. Nitrogen from the COPV is heading through the electronic regulators EREGs into each of the compartments of the coaxial propellant tank, increasing the pressure to around 40 bars of pressure in the ullage volume inside of these propellant tanks. Even though you see on the drone shot now that it looks very dense in the clouds, it is still more clear above the rockets. So for a couple of hours almost now, we've had a belt of clouds around us. But First, vi har 166 bar i M2-tanken, 32,1 bar i fuel-tanken og 31,9 bar i ox-tanken. Over. It is then probably 30 bars of pressure in the propellant tanks that they are aiming at. Thanks to the electronic regulators, which will sustain this pressure inside of the propellant tanks as they drain. We will start the go, no-go now, I think. Hvor vi i final go, no-go. Nå har jeg allerede mottatt go fra pyro og propulsion.
Mission control at safety. Kan du gi final go, no go? Over. Pad, go, over. Final go, no go, over. Recovery to mission control, go for launch, all of. Mission control, add go for telemetry, all trajectory, over. Mission control til alle, da vi good med operations også, som betyr at alle systemer go. Vi skal nå armere ECU og EFSA, over. All systems go for launch. Arming the electronics, which will control the rocket throughout its flight. We will listen into the radio chatter, which will soon begin the countdown. Control til 0, da vi go for launch. Dere klare for å begynne en 1 sekund intervalls nedtenning til antenning, over og slutt. Mottatt, starte nedtelling. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 1! As was heard from the crowd, there is no way. We have not got a single piece of smoke, which may look like another E-match failure. Mission control, det ser ut som vi har en antenningsfailure her. Vi skal ringe deg straks, over og slutt. Okay, so the team will now probably do a quick troubleshoot to see if there's anything that can be done from this point to save the attempt today. Half an hour left of the window, and it's from the top of our heads, it seems like it's the exact same issue as yesterday with the, most likely then, the store-bought electronic match not lighting as per design, which never... Yes, no one has seen signs of igniter getting lit. Not even on the slow-mo camera zooming in on the engine and the rocket. So there, we have some issues with this electronic match. Luckily, nothing is broken, nothing is moved in a way it's not supposed to, so... We still have the propellants in the rocket. We still have the nitrogen gas to pressurize everything. So still the ignition failure we saw yesterday, as Siemens said. So now we just need to wait and see what the personnel that is trained in these kinds of situations, see what they are going to do. So we will just stand by. Stian, the head of operations, a professional in igniters, is going down to aid in the process which will follow now. Yes. I will just go and grab some water. Drying up, waiting for this attempt. I'll be right back. Yes, we are used to these... what shall we call this? Ignition unfortunate. Ignition... it's an ignition failure. Shenanigans? No, that's not descriptive. Yeah. Stian is, as I said, it's the leader of Propulse. He has long experience with igniters. It's a very specific thing to be experienced in, but luckily he is heading down there now. As I said, there's still time left in our launch window, half an hour or so. We still have our propellants, and this might be a quick fix. I don't know what the fix would be. Maybe add 2 E-matches, maybe add 3 E-matches to ensure that if one doesn't light, the other 2 will. I'm not sure if we have the cabling necessary or power necessary to do just that, but Stian, I'm sure, knows
Mission control til pad safety. Si fra når dere skal være for å komme i disarm raketten. Over. Okay, so they will now probably continue to disarm the rocket, so it will be possible for people to approach the rocket. And then we might see a switch of from the not working image to a proper working image, and maybe another attempt today. The case is still not cleared or closed, maybe. Yeah, and we aren't necessarily Så hvis vi ikke har pratet noe på norsk nå, Biler på vei nå. Du kan disarm. Over. så ser det ut som vi har samme feil i dag som vi hadde i går. At denne kjøpte E-matchen, som det heter, elektroniske antenner. Elektronisk hjelpestikke. Hjelpestikke, det var fin. Det er det som står på pakken. Ja. Den har da ikke tent på signalet, og da skjer det ikke noe mer. For da brenner vi ikke over den burn-wiren og sender ikke startsignal til raketten. Så da ekspeller vi heldigvis, eller mister, sender ikke ut noe av drivstoffet vårt, som potensielt muliggjør et nytt forsøk i dag. Det er enda ikke avklart om vi får et nytt forsøk i dag. Det kan jo hende at vi utsetter elektroniske hjelpestikker for noe den ikke er laget for, men jeg tør påstå nei, for den utsettes jo for fint lite. Det er jo et kammer som, ja, kammer i seg selv er kaldt, men det er jo ingen kalde, altså det er ikke noe kaldere enn det har vært før. Det har vært kaldere før på det her e-matchene i fjor. Da var det jo så kaldt at selv igniteren sprakk. Men da funket de, så det er et provoserende feilmodig det her, for hva skal man gjøre? Stian er jo på saken, så kanskje vi får svaret. Så vil vi kanskje, for å renvaske oss litt, nevne det at vi har brukt opp 3 gode e-matches i å teste at vi klarte å få fyr på dem, både i går kveld og i dag tidlig. Og det, ja. Og ikke minst, da har vi brukt samme e-matches på tidligere prosjekt, og e-matches som har stått i raketten etter vi har kjørt ned mye lenger enn den har stått i nå. Og vi har ikke hatt dette problemet systematisk på grunn av hverken kjøling, kondens eller lignende. Og denne lysgasstanken som var så proppefull. Men det at den er proppefull betyr jo at visst at de Vi har fortsatt 17,7 bar i oksetanken. Over. Hvis de rett og slett skal prøve å sette inn en ny igniter, så er det ikke sikkert at man har nødt til å bruke så fryktelig lang tid på å fylle mer. Jeg er litt usikker på hvordan den prosessen ser ut, men det store spørsmålet vil være om vi har nok Mission control til pad lead, vi setter ESU-en i post-oxfill. Over. Post-oxfill? ESU-en er nå blitt satt i en state hvor en state som tilsvarer at vi ikke har satt inn i igniteren, egentlig, eller det steget hvor vi aktivt setter inn i igniteren. Det vil si at raketten er på samme plass i ESU-en sin, som vi var da vi så at de tok av isolasjon og tok inn igniteren i stad. Og det kan jo tyde på at de kanskje skal prøve å gjøre det, sette inn en igniter til. Det er mye som tyder på det nå. Mission control til pad lead, det ser ut som e-reggene er ikke helt lukka, og vi ønsker å gå inn i safe for å kalibrere dem. Er dette mulig? Over. Greit. Over. Da går vi inn i safe mode. Hvis jeg tar helt feil, så representerer det at drivstofftankene letter litt på trykket. Det stemmer nok det. Som resulterer i at vi trolig må fylle, potensielt da må fylle litt mer nitrogen hvis vi kjører et nytt forsøk i dag, og trolig også litt mer lysgass. Men vi skal ikke forespille for mye her, for fasiten er jo ikke så langt unna. Nei, og vi har nok ikke full kunnskap om raketten, eller full informasjon om situasjonen til å
control til path-lead Ox-edeken ukalibrert og blir ikke kalibrert når vi sender kommandoen til den over. Det dårlige nyheter. Ja, det jo en ventil, en elektrisk elmotoraktivert ventil som utsettes for de kaldeste temperaturene som egentlig inntreffer i raketten bortsett fra hovedventilen til Ox-linja. Den samarbeider ikke helt nå, så Jeg går for launch, over. Jeg hørte den forrige kalibreringen som at den vil bli kalibrert når du går videre til pressurization. Det kan hende at det var det. Den vil ikke jeg tror jeg er ikke så godt kjent i systemet, men det virker som de mener at den vil være i en riktig tilstand når vi går videre mot launch. So what we heard now is that the propulsion system is now go for launch again. We filled a lot of nitrogen gas into the pressure system of the propulsion system, more than yesterday, which may mean that we had excess pressure in the propulsion system to do a relief of the pressure and repressurize. And that it's what has seemed to be the decision made by the team now. Yes. We are still waiting for some real confirmation, but we have gotten a go from the propulsion system. And I can see that Stian is back. The chairman of the project is back at mission control. Magic has been worked, question mark. Maybe we can pan to Stian just to show his igniter fixing face, or are you pinned down? Looks on the face of Marcus that he is ready to film the rocket. Hard prioritization had to be made there by the camera operator to not move the camera away from the direction of the launch pad. But it seems that Stian has worked his wonders. So not only from the administrative point of view, but he has also been helping with the technical part of the igniter, it seems. Some might even call him Stian in the right conditions. Might be today. We'll see. If this igniter works, that's his official name from now on. So, it looks like we are soon to be ready for another attempt. Waiting confirmation from the team in the silver-colored Audi e-tron. It's the mission control car. They are on top of this. Pyro has already stated that they are go again. So, I like what I'm hearing. And sit tight. This is more and more starting to look like the launch of Heimdall. Familiar. Really familiar. Igniters have been one of the biggest issues on Tarva the 2 years we have been here now. Yeah. And, so different failure modes, but still they avail. It might be that there are some inherent weaknesses in this type of ignition system. I know for a fact that the team has talked a lot about different types of ignition or spark/heat energy sources to light our propellants. And I'm starting to think that this might be on the bottom of that prioritization list for next year's rocket. Who knows? Maybe on the top. This one is on the bottom of the list. Don't you think? You mean the closest to the first to prioritize? The igniter type, which is less likely. Oh, yeah. Now I understand. It's the one that we have this year. Then we agree. That's probably on the starting bottom. to earn that bottom spot. Yes. We see the skies are now clearing more up about the rocket, which is a good sign. As we hear some beeping from, I think, the drones getting close to the limits of range. Or maybe even low on battery. That may be as well. We have now waited quite some time. Actually 40 minutes. Philip Drage is currently operating 2 drones simultaneously. This is swarm operations of
unmanned aerial systems. Next level work and concentration from our chief of marketing. Jeg vet ikke om vi skal spekulere noe i hvorfor vi ikke fortsetter på no-go, eller om vi bare skal vente. Vi har ikke så mye å bidra med på den pollen, så jeg tror vi bare må vente. Ingen konspirasjonsteorier å få ut av Simen her, altså? Nei. Du tror ikke at det er Deep State som har ringt for å delaye launchen? Da har de ringt i-matchen i så fall. Da burde vi starte med å sjekke hvilket land de er produsert i. Det var det. Se hvem som har tenkt at det var for tidlig å launche en ny propulsrakett fra Tarva. Ja. Neida, vi har fortsatt gode muligheter til å launche både før vinduet stenger i kveld, og vi har en ny dag i morgen. Og et litt over middelt sultent lag. En ting hele laget er veldig sulten på, det er å få raketten til å fly. Alle, vi skal scrubbe over. Yes, so there we got the... Vi kan begynne å sette oss scrub-checklisten over. So there we got the confirmation that we need to scrub today's launch as well. This means that we will come back. Should focus on the bottom of the rocket because now there will be some zoom in on the bottom of the rocket of nitrous oxide. Some type there of we see the camera shot. Getting blasted by nitrous oxide. So it looks like there was a lot of liquid in that rocket, even after that much waiting. Rocketry is hard. Safe og filling station E-matches safe are hard. Especially E-matches are hard. Mission pad lead, den mottatt. Vi har fortsatt 160 bar i N2-tanken. Over. So now they are going through the scrub list, which is made for these type of situations, so that when everyone are feeling a bit down, they still have procedures to how we go around these things. Yeah, so the scrub checklist is to ensure that we save the rocket in a safe way. So when we have followed that process from start to finish, we know that the rocket is actually in the correct state for humans to approach the rocket again. Yes, I look forward to hearing what the outcome of the E-match investigation turns out to be, because as of now it's nothing short but frustrating, simply due to our the lack of our ability to change its performance. It's simply what we put out or pack out of the box, we receive them in and install them into our system. So as we said, we're now safing the rocket. We have Ja, vi tilbake, ja. Sorry for that cut. We had a small crash on or reboot on our streaming PC. Good timing. Yeah, so we will stop our commentary at this point and continue showing you some footage of the current activity on Tarva. We will be ready for a launch attempt tomorrow.
And you can follow along beforehand on our website, propulse.no, and on our social media channels. And if you haven't gotten enough of us, come back just to see us continue talking about the rocket and anything else that we can come up with. So we're looking forward to tomorrow. It will be Me too. watching a team which is now really drilled with rocket. Getting more drilled by the day. Yeah. The beer has to wait another day. One more day. Og til Propulsion, 4 bar I flotation. So thanks for tuning in, and see you tomorrow. Takk for I dag. Takk for I dag.
Takk for at dere så på i dag. Da avslutter vi streamen og starter en ny en i morgen.